Jeg har lest alle bøkene, så jeg har fulgt med, og jeg har tatt rådene hans med. Jeg kjøper meg mye gull og sølv, så jeg skal... Ja, det der jeg tenker boksen selv om jeg skal skaffe meg noe gull og sølv. Det har jeg litt lyst til. Og så er det sånn, hvor skal man lagre den? Skal man ha det hjemme, eller en bankboks, eller grave det ned, eller... Ja, det er vel fint å ha en safe i hvert fall. Altså. For ordens skyld, det som hører på, jeg har ikke noe gull hjemme. Det dyreste jeg har, tror jeg, er en TV fra 2015. Oi, du tar opp nå? Ok, ja. Jeg har også ikke gull hjemme. Ikke. Så ikke få noen fantasier her. Altså det er morsomt, jeg har... Altså, det er ingen av ting hjemme hos meg av verdier som er verdt å stjele. Altså, det kjæreste jeg har, som jeg ville tatt meg ut i en brand, er jo fotoalbumer, så er liksom alt annet her... Erstattelig. Det er litt trist å tenke over det. Nei, jeg hadde vi har ikke hatt så mye verdisaksjer som vi har nylig, vi har vært i Norge nå nesten 3 år, men mer sofistikerte måter, steder og måter å oppbevare ting på, da, med safer og alt sånt her, når vi bodde i Australia, det var jo veldig, da hadde vi ikke det samme, så da hadde jeg kjøpt faktisk veldig mye gull der, på sånn ABC-gullfirma de har i Australia, og da hadde jeg sånn glassbord med metallben, så skrudde jeg etter metallben og faktisk stappet gullet ned i, så altså det var det, ja, det er ja, den tiden er borte da, men ja, ja. Litt mer sofistikert da. men som sagt, ikke noe gull i huset mitt, så ikke... Men det er sånn, har du, snakket vi om bitcoin sist, er du sånn pro eller mot der? Nei, jeg vet ikke, jeg ser fordeler og ulemper. Jeg har ikke noe, bare fordi jeg vet ikke om det er noe, ja, om dette kommer til å kollapse. Jeg vet for lite om det. Jeg forstår hvorfor det kan være attraktivt for å være mindre avhengig av valutaer som kan vannes ut gjennom inflasjon, så jeg tror jeg kan forstå hvorfor det er attraktivt, men ja, det er sikkert mange som hoppet på nettet fordi det blir en lett penge også. Det går jo opp, men det som går opp kan fort gå ned også. Så. Ja. Jeg har ikke gjort det, men det er mest fordi jeg ikke forstår det ordentlig, så jeg har ikke lyst til å... Ja, jeg parkerer pengene, det blir mening. Men har du lest Rune Østgaard sin Fraudcoin, som handler om inflasjonspolitikkens historie? Nei. Det er kjempebra. Han har vært her, da, vært gjest, så da kan du jo sjekke ut podcasten eventuelt. Da. Det er 3 episoder som kommer snart, som ligger kanskje ute for abonnenter nå, så kommer det ut åpent ut i løpet av våren, vinteren, tenker jeg. Så, men det er superinteressant. Altså, og, ja, vi har snakket om inflasjon i podcasten her, og du kan også om inflasjon der med. Altså, men det var jo veldig sånn, både godt forklart, enkelt forklart, og også som et veldig historisk perspektiv, helt tilbake til vikingtiden, til Amsterdam, til etableringen av de svenske bankene, første sentralbanken, og hvordan historien har gjentatt seg om igjen og om igjen og om igjen, hvordan inflasjonen har vært med på å skape rike konger, stater, og en rik adel, og alt av penger, og har brukt liksom makt, holde folk under kontroll, og lage kriger, stort sett kort oppsummert. Og det er om en og om en og om en, helt til liksom bankene kollapser hver eneste gang. Ja, og det er interessant å se verdenshistorien om igjen, gjennom historien og inflasjon, for du kan gå tilbake til Romerriket og se rollen for eksempel inflasjon hadde på å ødelegge der, og det er jo det er et interessant instrument for politikere, fordi skal du... Ja, igjen, når vi snakker om inflasjon, ofte så tror folk at det bare betyr økende priser, men inflasjon er jo... Økende priser er ofte et symptom på inflasjon, om det er slik man definerer det, fordi man øker mengden av penger, og da vil jo prisen gå opp. Så det er at det blir en attraktiv måte å skattelegge mennesker på, da, fordi du kan jo enten ta skattene fra dem, men skal du være en politiker, så vil du ha ned skattene, og du skal gi alle fordelene, men det mattestykket går jo ikke opp, så inflasjon er en annen måte å... skatte folk på. Du printer nye penger, penger de allerede har går ned i verdi, og så har du nye penger. Og, ja, og, men som sagt, det går galt hver gang. Da. Mm. Og det er, i min mening, i hvert fall det mange stormakter gambler på nå, at det er på vei til å gå galt igjen. Og det er derfor det er mange nå som begynner å hoppe ut av i hvert fall dollaren, og euroen er egentlig ikke noe å satse på heller. Da. Men det finnes ikke gode alternativer, sånn. Interessant. Men hva, når du sier stormakter ser at dette kommer nå og hopper av, hva legger du det? Det de kaller de-dollarisering, eller de-dollarization på engelsk, det er russerne, kineserne,
I hovedsak, de prøver å kvitte seg så mye som mulig med dollaren. Så de bruker mindre handel og mindre som oppbevaring av verdi også. Mm. Så, men igjen, det en stor prosess, og det men det flere land som med på dette her nå. Nylig var det Argentina og Brasil som sa, ja, la oss, kanskje de skulle lage en felles valuta. Men når kineserne og russerne handler med i India, gjør egne valutaer, mer og mer med Iran, de setter opp det samme med Tyrkia, så ja, det en læringskurve, så det tar litt tid å omstille seg, men man ser nå at dette begynner å bygge opp et momentum, og jo høyere gjelden til USA går, jo ja, men mindre attraktivt da, å sitte på alle disse dollarene. Så selv deres allierte, som Japan, er jo nå mer bekymret for å holde den dollaren også. Så. Mm. For det at dollaren har vært en global valuta nå, har jo blitt det, og det kommer vi sikkert å snakke litt om etter hvert her også, det i ferd med å vanne seg litt ut i og med at den pengetrykkingen eskalerer og vil ikke stoppe, og da mister også verden sakte men sikkert, altså tilliten til dollaren, som altså har vært helt essensiell for at det skal være en global valuta, at man stoler på at USA er et robust land, at man kan stole på økonomien, men så ser man bare at den valutaen vannes ut enda mer og mer og mer, slik at amerikanerne skal greie å betale tilbake all den gjelden de har, så begynner man å se utenfra at dette her kanskje begynner å rakne, og at man trekker seg da ut, som er enda verre for amerikanerne med tanke på hvor mye gjeld de har. Ja, og det to dimensjoner. Det ene jo det økonomiske, hvorvidt vi kan stole på at dette en valuta som vil holde, men det andre jo politisk, så for først å se på det økonomiske, så kan man se at det begynner å ende oss slutten på, hva er det, end of the road? Det er ikke så mange andre steder å gå, fordi det er ikke som en inflasjon med tanke på pengeprintingen går sakte, og gjelden deres går sakte. Du ser at den intensifiseres mer og mer. Mm. Så nå ligger det godt over 31 trillioner dollar i gjeld, og dette bare det intensifiserer hvor raskt det øker. Så nå har du dette problemet at de har holdt denne renta si, ja, nesten i null nå siden finanskrisen i 2008. Og så hva var det du skulle gjøre når renta så lav, og det skyldes så mye penger? Mm. Beholder de renta lav, så vil jo valutaen deres kollapse etter hvert. Mm. Så de må øke renten for å beskytte den, men øker de renten, la oss si de skulle tatt opp, noen sier de må ta renten langt over 10% for å kunne beskytte dollaren. Mm. Hvordan skal du betjene dette lånet på 31 trillioner dollar, om du skal sette opp rentene på den måten? Det går ikke. Mm. Så det økonomiske er allerede noe også alliert seg, og dette er problematisk. Men så er det politiske også, og det at med slik økonomisk makt, så har du veldig mye politisk innflytelse. Det var noe franskmennene, britene, alle var veldig bekymret over rett etter 2. verdenskrig, når amerikanerne fikk etablert seg. Men nå i dag, se fra Kina og Russland, som er da, liksom nå står på, ja, hva skal vi si, eller listen etter topp amerikanske motstandere, eller fiender, som de ønsker å gå etter, de nå finansierer sin egen oppdemning, fordi for eksempel om norske staten printer nye kroner, så skattlegger de oss, men de som holder verdensvalutaen, alle som besitter med mange dollar, de blir jo skattebelagt nå, så hver gang amerikanerne printer opp nye dollar, så blir dollarene russerne og kineserne har vært mindre. Ja. Så de skattelegger russerne og kineserne for å bygge opp stor militære infrastruktur langs grensene deres. Og ikke nok med det, du har jo militært, økonomisk, konfliktene går over mange stor spekter, men uansett, du har både den økonomiske og den politiske delen. Så det er mange, noen land har mer insentiver enn andre for å gå etter dollaren. Og derfor er kineserne og russerne som har ledet dette an, men det er mange som er oppå nå. Det begynner jo ikke mer og mer vanlig, selv Saudi-Arabia, den viktigste allierte av amerikanerne for å holde petrodollaren oppe. De er jo, sitter og snakker åpent nå med kineserne om å selge oljen sin i yuan. Om de gjør det, så følger jo resten av gulfstatene med, og russerne nekter å ta euro eller dollar med for sin eksport av energi, og jeg tror overført også nå til jordbruk. Så nei, det er store endringer, men men dette her høres ut som at vi har veldig urolige, skumle tider i møte, hvor flere nasjoner og regioner vil jo ha kniver på strupen på ulike måter, enten det er politisk, eller om det er krise i landet, økonomi. USA har sine ting, og det vil også beskytte dollaren sin og sitt land og sin økonomi. Og jo mer press det blir
mellom landene og, og innad I landene, ikke minst, jo mer vil vi komme til å se, se kanskje konflikter, kriser, om det borgerkrig, eller om det regionale kriger mellom I verdensdelene, eller kanskje worst case en verdenskrig på sikt. Da. Ja, ofte økonomiske konflikter blir jo til militære konflikter, så mye av det vi ja, kriger eller krangler om dag har jo noe økonomiske bakgrunn bak seg, så, så derfor mitt, ja, I hvert fall de siste 10 årene, hovedfokus har vært da på det jeg kaller eurasisk integrasjon, som da nettopp ja, dette massive kontinentet, fra, ja, alt fra Portugal til Kina, India, hele dette store kontinentet, at det er veldig mye økonomisk integrasjon innad I det store kontinentet her, og hva slags følger dette får, fordi ja, det har stor konsekvens for Europa, det muligheter, men veldig mange ulemper også, så utfordringer helt tatt, men jeg synes det overraskende, for ingen snakker om det, eller snakker lite. Dette virkelig store utfordringen I vår tid, men nei, det veldig lite fokus. Den får snakke om ballonger I Alaska, og jeg vet ikke. Det, jeg tror det blir mye ja, som... ikke så mye som ikke får oppmerksomheten det burde hatt. Men hva det med, vi kan gjerne forklare også, Eurasia, jeg hadde jo kanskje et bilde opp I hodet mitt at Eurasia samarbeidet, ok, da tenkte jeg kanskje på nøkkelland I Asia og kanskje Østeuropa, dette begrepet Eurasia, men så sier du sånn helt fra Portugal, helt til Kina, og liksom Øst, altså bare så det tanken bak hvordan... det her en russisk-kinesisk plan, en drøm, en visjon om å lage et nytt handelssamarbeid og plukke med seg så mange europeiske land som overhovedet mulig med India, med Pakistan, med Iran? Altså, det en stor plan? Det en tanke, visjon? Hva Eurasia egentlig? Vel, det et godt spørsmål, for begrepet Eurasia har blitt brukt forskjellig. Man brukte det først for å betegne en egen region, da, ofte rundt sentralasia, så du har Europa her, Asia her, så på en måte har du Eurasia I midten, da, noe som ikke helt europeisk og ikke helt asiatisk, men når du snakker om, det derfor Stor-Eurasia som et begrep, blir ofte brukt som et alternativ, for det skal ikke da omfatte denne ja, kjerneområdet I storkontinentet, men da det faktisk det geografiske kontinentet, fordi Europa og Asia på en måte, det jo et felles kontinent, bortsett fra at vi har utviklet oss, ja, vært for oss, så målet å integrere hele dette kontinentet, og igjen, ikke som en europeisk union, men tanken har du økonomisk integrasjon, så skaper du økonomisk avhengighet, med økonomisk avhengighet så følger da interesser og politiske lojaliteter, så det kan integreres på mange måter. Sånn som jeg har lagt ut teorien, så det har jeg alltid delt opp I 3 pilarer. Det ene det teknologiske, for man ser på økonomisk aktivitet som skaper avhengighet. Det første da industrier, så ofte så ser du det høyteknologiske og ja, naturressurser. Og det andre da transportkorridorer. Og det siste vil jeg da finansielle instrumenter, så dette banker, valutaer, betalingssystemer. Så noe av det som ofte får mest fokus jo disse transportkorridorene, for Kina har jo pumpet inn trillioner av dollar I det de kaller Belt and Road Initiative, hvor de da, eller ny silkeveien, hvor de har da landkorridorer og havkorridorer som da skal binde Europa og Asia sammen. Og dette utfordring for USA, for de jo en maritim makt. De har jo, akkurat som britene før dem, organisert verden rundt og kontrollere havene. Så ja, fra Asia, Midtøsten, Europa, de på en måte, I havområdene fra på det eurasiske kontinentet, det er det de har kontrollert. Så nå har du da denne eurasiske integrasjonen, dette noe for å ja, motsette seg dette som et alternativ. Og det ikke vanskelig å forstå for Russland hvorfor dette attraktivt, fordi etter kalle krigen, de trodde de skulle få lov til å være med på det nye Europa, men I stedet for så ble de dyttet, så de satt utenfor på periferi av Europa, og de var ikke helt med I Asia heller, de satt på periferi der også, så de satt der I det svarte hullet uten noe spesiell økonomisk aktivitet, integrasjon. Så når kineserne snakker om et stort Eurasia, integrerer alt fra Europa til Asia, fra Nord, Russland, Iran, Kina,
Russland, Iran, India. Dette her jo et, nå går de plutselig fra et dobbelt periferi til sentrum av et stort kontinent, hvor de hvor andre lands avhengighet av dem kan øke, men de får diversifisert sine partnerskap, så de blir mindre avhengige av andre. Så med andre ord, de endrer på den symmetrien i økonomisk avhengighet, og da styrkes de politisk. Så det er flott for Kina, flott for Russland. Mer utfordringer for Europa, vil jeg tro. Mm. Ja, og konsekvensen av det være her for de asiatiske landene, og så vil de få en bedre handelssystem med seg imellom, vil de få økonomisk vekst, vil de kunne utveksle mye mer, vil det bli militære allianser, altså hva er konsekvensen av, hvis vi bare ser på den asiatiske delen av Eurasia-samarbeidet? Vel, det som er interessant er de fleste, om nesten ikke alle land i hele eurasiske kontinentet, i hvert fall utenfor Europa, har noe konsept for eurasisk integrasjon. I Europa ikke så mye, jeg tror kanskje, ja, Ungarn er jo ganske stor på dette, men ja, Kina, Sør-Korea, Kasakhstan, Iran, India, alle disse landene i Øst har et eller annet format for eurasisk integrasjon. Og det er mye å tjene på det, for de får, for det første så får de jo mer samarbeid innen teknologi, bedre tilgang på naturressurser. Mm. For eksempel, ja, det ser vi nå med Russland, alle disse naturressursene som billige ressurser som pumpet europeiske økonomier og gjorde våre industrier konkurransedyktig. Alt dette skal sendes nå til Asia i hovedsak, så ikke alt, men så mye av dette er positivt. Det er at disse transportkorridorene som binder økonomiene nærmere, og dette har vært et paradoks i Eurasia, at du har disse svære landene med store befolkninger, masse ressurser, men det har vært veldig lite forbindelse mellom dem, selv fysisk. Så når kineserne bygger disse jernbaner rundt i hele Asia, det styrker økonomien nå, og selvfølgelig handler litt mer i andre valutaer, sette opp alternative banker. Det gir en politisk makt også, om du kan diversifisere, om du ikke bare avhenger av et senter av makt, økonomisk makt, da er du mindre sårbar for politisk innflytelse. For det har jo vært en av, ofte i liberal teori, så presenterer vi økonomisk avhengighet som noe som bare skaper fred og goder. At land A og B er økonomisk avhengige, så nå blir freden, og nå kommer det ikke til å gå til krig. Problemet er at det ikke stemmer. Du må se på den relative interessen, eller den symmetrien i avhengighet som du har. Kina, som samarbeider med Laos, for eksempel. Mm. De er jo avhengige av hverandre, men en er veldig mye mer avhengig av andre. Så når jo mer asymmetri de har, jo mer da kan Kina for eksempel konvertere denne asymmetrien til å utøve politisk makt også. Mm. Og dette er jo hvorfor det er bra for land å diversifisere litt. Og det er noe Europa jeg tror har gjort stor feil, og vi kommer til å gå på en smell. Hvordan skulle Europa gjort det etter samme modell da, mener du? Vel, de siste 10 årene i hvert fall, så har Europa gjennom EU-samarbeidet alltid i en stor grad handlet mye om å ha mer likhet med amerikanerne, så ikke bare være ved vedheng, men at vi er partner da, er likestilte, så med andre ord bedre symmetri. Mm. Problemet er at da må vi ha om vi bruker amerikanske teknologier, bruker avhengig av deres for å gi oss energi, bruker deres transportkorridorer, bruker deres banker, deres valuta, alt dette, så skaper dette veldig mye avhengighet. Det er derfor EU har kommet med sin egen valuta, alt dette, en del av det i hvert fall. Men det viktige er også å diversifisere, og dette er noe EU også var helt fullt klar over. Så de satte seg de siste 10 årene mål, de kaller det europeisk suverenitet, eller strategisk autonomi, og europeisk suverenitet. Så dette skulle være da målene deres, og det oversettes til å ha mindre, til mer solidaritet, men også mindre innflytelse fra mer uavhengighet fra USA. Da. Men dette er fine kodeord som ikke tråkker noen på tærne. Men da må du diversifisere, du må kunne handle med alle viktige makter rundt i verden. Problemet for USA er at de har satt seg opp i et hegemonisk system, og i et hegemonisk system så er det viktig at alle veier går til USA, akkurat som nå Kina vil at alle veier skal gå dit. Mm. Så problemet for Europa, om de
kutter seg for eksempel av russisk energi, og når amerikanerne sier kutter av kinesisk teknologi, og ikke handle med iranerne, vær forsiktig og skal diktere hvem man skal handle med, da låser vi oss fast. Vi blir bare avhengig av, ikke bare svekkes vi økonomisk, men vi også da blir mer avhengig av amerikanerne og deres mulighet for å da etablere mer politisk innflytelse over Europa vil kunne øke. Og igjen, det kunne jo vært verre aktører som hadde innflytelse over oss. Vi har jo bygd opp noe tillit over tid, men som et mål for Europa å ha mer uavhengighet, og, ja, så er ikke det en positiv utvikling. Men ja, det er litt av årsakene til at de... til at amerikanerne også muligheten for å kunne opprettholde dette et hegemonisk system allerede har forfalt, fordi historisk sett så var det jo, igjen britene før amerikanerne var jo alltid skulle forhindre at en stormakt ville komme opp i Europa, eller gruppe av stater, så de ønsket alltid å oppbevare splittelser innad i Europa, så for eksempel det viktigste er hold tyskerne og russerne under hverandre, begynner de å samarbeide, russiske ressurser og tysk industri, da har du problemer. Men nå som det store eurasiske kontinentet, nå har du flere problemer. Nå sier de Kina og Russland, dette må vi splitte opp. Kina og Iran, dette må vi splitte opp. Kina, Russland, Iran, Russland, India, Tyrkia, Russland, Tyrkia i Kina. Alt dette er, så du må på en måte ha, det blir for mye integrasjon om dette ja, forekommer, så blir mer mulighet for å dytte amerikanere til side. Så det er det de bekymrer seg mye over for nå, men men de er ganske åpne om at alle disse partnerskapene er noe de ikke ønsker, men de har mindre og mindre midler da, for å gjøre noe med dette. Men blir du bekymret av at to stormakter som Russland og Kina da, som offentlig går også ut med at de skal ha et tettere samarbeid, mer militært samarbeid, at deres tverrgeopolitiske ambisjoner kan være, om ikke åpenlyse, men med tanke på liksom Ukraina og Hongkong, så er det sånn, nei, ikke Hongkong, men jeg tenker på Hongkong og for så vidt, Taiwan, men, Taiwan, ja. Som er jo de åpenlyse konfliktpunktene, men at kan det være grobunn for større ambisjoner på global skala, alt fra militært til større konflikter, ved at disse to nå finner hverandre, hvor russerne føler seg skjøvet til siden, og Ukraina splitter Russland og Europa, som de ikke har gjort siden på nesten 100 år. Og at, er du bekymret for det? At liksom dette her kan være starten på liksom noe som Russland og Kina kan sette i gang for å utfordre Vesten på hardt vis? Ja. Nei, det er et problem, for jo hardere vi dytter disse to landene, jo nærmere vil de jo komme hverandre. Og det er derfor jeg savner litt fornuftig debatt rundt det, fordi tidlig på 90-tallet, amerikanerne prøvde å bestemme seg hvordan verden skulle se ut etter kalde krigen, så var det åpenbare problemer ved å sette opp et unipolært system, altså bare et maktsentrum, sentrum av basert på amerikansk hegemoni, var jo først det ville koste mye ressurser, så de ville svekkes, det vil si noe mer med gjeld, men det andre er at resten av verden vil ha mer insentiv for å komme sammen, og da ser du Russland, kommer nærmere nå India, Kina, Iran, men de to største, som er mest fiendtlig innstilt mot USA i hvert fall, er jo Russland og Kina, og det hadde ikke vært nødvendig å være slik, men nå ser vi også Europa til en større grad, da, så i hvert fall gjennom NATO, så ser vi nå at ikke bare er Russland en fiende, men nå begynner vi å omtale Kina med lignende ord. Mm. Og det er problematisk, men jeg ser ikke for meg noen militære allianse, en offisiell en i hvert fall, fordi militære allianse har en ulempe, akkurat som NATO-etableringen dytter andre land sammen, så ser vi at om Russland og Kina ville hatt en egen militær allianse, det ville først, da ville europeerne bli mer fintlig innstilt mot kineserne. Russland har en høy prioritet partnerskap med India, og ja, inderne ville ikke likt om de går for nært går inn militær allianse med kineserne, så det ville lett å støte vekk andre, så det er bedre å ha og benytte seg av mer åpne strukturer. Og så jeg tviler på det, fordi og du ser det kineserne og russerne, når de
går i Midtøsten for eksempel, de sier ikke vi velger mellom, vi med Saudi-Arabia mot Iran for eksempel, de sier vi ønsker nært mulig Iran, nært mulig Israel, så nært som mulig med Saudi-Arabia, så, så snart de låser seg en militærallianse med en, så dytter de bort den andre, så de kommer ikke til å etablere noe offisiell militærallianse, tror jeg. Men det du kommer til å se er mer felles militære øvelser, fordi så lenge det holder seg løst, så kan det skape insentiver for å trekke andre stater nærmere. Så for eksempel, ja, la oss se på Russland nå. De går nærmere og nærmere, integreres nærmere og nærmere Kina. Kina er mye, mye sterkere enn Russland økonomisk. Mm. Så andre land vil jo da være litt bekymret. Russland blir alt for avhengig av Kina i dette asymmetriske partnerskapet. Mm. Da vil jo Kina få mer innflytelse over Russland. Dette er problematisk for mange land. Da har du Japan, India, ja, europeerne. Det er mange som ikke ønsker dette her. Men hva, hvordan er det de reagerer? Jo, Japan sier, ok, vi vil ha mer økonomisk samarbeid med russerne for å la dem diversifisere, så de ikke blir for avhengig av kineserne. Mm. Når Russland nå bygger ut Arktis, inderne sier, ok, vi er med på dette her. Og de vil sette opp felles industrier og teknologisk samarbeid med russerne. Nettopp fordi det ikke skal være alt for nært kineserne, så det russerne oppdager er at å ikke være den dominerende makten i Eurasia, det er faktisk en fordel, fordi så lenge det er Kina, så ønsker andre å samarbeide med dem. Så nå for eksempel, en bok jeg skriver nå er om denne nord-sør-korridoren, som det er Russland, Iran og India. De nå begynner å integrere mer med både handelskorridorer, teknologi og industri, mer egne valutaer, ja, alt innen hele spektrumene. Og en av årsakene til dette er også for å få litt mer ja, bedre symmetri, litt mer multipolaritet i Eurasia, for å ha forskjellige maktsentre. Og igjen, europæere, vi sa jo det samme også. Tyskerne, Frankrike, de sa jo, la oss være forsiktige i hvor mye, altså før krigen nå, russerne gikk inn i fjor, la oss være forsiktige, ikke støte for, russerne for langt vekk fra oss, for da går det rett til Kina, det er ikke noe vi ønsker. Så igjen, dette funker til Russlands favor, da. Så den asymmetrien med Russland og Kina, kan den sammenlignes på en måte med hvordan EU for eksempel pumper inn midler, våpen til Ukraina, så hjelper vel kineserne og russerne på samme måte, om det er med økonomi eller materiell, det aner ikke jeg, men at det er vel noe samme mekanisme der, at russerne trenger jo også for å kunne opprettholde trykket og det er, vil jeg tro, en ekstremt kostbar og ressurskrevende krig? Ja, nei, så langt så har det ikke vært noe åpenlagt om at Kina har hjulpet til med våpen. Men rykter det, eller? Jeg har ikke hørt noe, men det ville ikke overrasket meg om vi nå et par år fra nå får vite at ja, de sendte litt her og der og litt våpen og i hvert fall droneteknologi og lignende. Ja. Og som sagt, jeg er også ganske sikker på at til tross at både russerne og iranerne benekter at mange av disse dronene kommer fra Iran også. Men om det ikke er tilfelle at kineserne hjelper, så vil de gjøre det om de ser at russerne ville vært i en svak posisjon, at NATO eller ja, NATO og Ukraina kan beseire dem. Mm. Da ville nok Kina hjulpet, fordi sånn som kineserne ser det, om en av grunnene til at amerikanerne er ute til russerne, er om russerne faller, så er de neste mann da. Da isolerer kineserne, og da det er i hvert fall fra deres perspektiv, fra kineserne, da ville de vært svekket. Så Kina kommer ikke til å la Russland feile, da. Men så langt så er jeg ikke sikker på om det har vært noen behov for å spytte inn eller hjelpe noe. Men igjen, de vil ikke ha markedsført det heller, fordi sender de våpen inn, så ville det ødelagt økonomisk forhold med europeerne, så jeg tror om kineserne hjelper, jeg tror det ikke, men da ville de ikke fortalt oss i hvert fall, da ville de gjort det ja, så hemmelig som mulig. Hva er Kinas ambisjoner? Altså, er det verdens herredømme? Er det å bli nye USA bare med en litt annen politisk stil, for å si det sånn? Nei, de ønsker å være den ledende makten, men herredømme er noe annet. Jeg tror USA var det siste landet som kunne ha drømt om global hegemoni, fordi det er for mange sentre av makten, og det er for mange som ikke ville ha tillatt det. For eksempel selv er Russland, det er jo deres viktige partner, viktigste er jo Kina nå. Men hadde Kina forsøkt å dominere
russerne tillater at de den ledende makten, men om de prøver å dominere, med andre, andre ord diktere over sine naboer hva de skal gjøre, så ville Russland ikke akseptert det. Så de ønsker selv, de ønsker balanse. Og det nettopp derfor det viktig for dem også å streke ut en hånd til Iran, India, Sør-Korea. Ideelt så ville de hatt med også mer, mer samarbeid med Europa og USA, nettopp fordi de ikke skulle bli for avhengig av kineserne. For dette er noe ikke godt for dem, da. Men det vært, om de hadde begynt å prøve å dominere verden, så ville så ville for mange prøvd å balansere dem. Så jeg tror ikke det går, men de ønsker helt klart å være den ledende makten. Virksom, i hvert fall sånn, fra mitt amatørståsted, at de i hvert fall søker innflytelse, politisk innflytelse, og i utrolig mange land, alt fra Afrika, hvor de bygger infrastruktur, støtter igjen krigende parter der nede, uten at jeg kjenner liksom til annet enn fra overskrifter, og bare sånn, ta fra Norge, at de eier jo masse verdifulle bedrifter, infrastruktur i Norge for eksempel, og sånn der, som er bare sånn, virker som de har utrolig mange føtter i forskjellige leirer ut omkring i verden, med at de eier, investerer og låner ut mye penger, og jeg vet ikke om Kina kan gjøre det samme som for eksempel Russland kan gjøre, om det er en analogi til Russland sin gass, da, at de kan skru igjen en kran, for eksempel at nå stopper vi pengetilførselen her, nå stopper vi til ressurstilgangen her, for her styrer vi, her har vi vært med å bygge opp for eksempel diverse afrikanske land, eller i Norge eier vi disse og disse instansene og tingene og institusjonene og sånt. For meg virker det som at Kina bygger seg opp veldig langt ut for egne grenser med å kjøpe opp og investere, og har, jeg aner ikke konturen av det, men at det er noe i den retningen der at de, det er mye som foregår utenfor deres eget land, da. Er det helt farfetch? Nei. Det er akkurat det de gjør. Når jeg mente ikke dominere, så mente jeg det finnes ikke noen mulighet for at verden skal ha et maktsentrum, som det er Kina, slik som det var et maktsentrum som USA på 90-tallet. Det kan ikke skje, bare fordi det er for mange maktsentrum. Mm. Men at Kina ønsker mest mulig innflytelse over hele verden, ja, helt klart. Og du ser at de kjøper opp ting også. Det er viktig å se hva de kjøper opp, fordi igjen, det er de tre pilarene jeg nevnte, det er hva som skaper økonomisk avhengighet. De ønsker, de kjøper, nå går de i Tyskland, hva er det de handler? De handler firmaer som utvikler robotikk, automasjon, så høyteknologiske industrier. Mm. De ønsker naturressurser, igjen. Dette er noe du ikke kan diversifisere, dette er begrenset. De investerer i havner, så altså transportkorridorer, flyplasser, alt som fysisk binder landene sammen. Mm. De ønsker å bruke mer, internasjonalisere valutaen sin. De passer på at alt blir finansiert med bankene deres. Mm. Så det er alt det som skaper avhengighet, og det er samme her i Norge, ser hva de går ut etter. Jeg er ikke så kjent med norsk industri egentlig, men det er mye av det mye av de strategiske industriene, de viktige. Mm. Og igjen, det skaper mye innflytelse. Det er ikke så mange naturressurser som de kan stenge av ennå, men om de skulle stengt av noe, så hadde det vært bruker kinesisk 5G-teknologi for eksempel. Så det er så sånne ting, men også de har det som, jeg husker ikke hva det heter på norsk, men rare earth metals, det er mye av det som brukes i datamaskiner og telefoner. Kobolt og type ting, men har de finger med spillet på sånn koboltutvinning i Kongo og sånt? Altså, er det naturressurser, så er Kina der. Så det er mye de kan, men så langt så har de ikke gjort det. Det betyr ikke at de ikke skal gjøre det i fremtiden, men et av problemene er jo at så snart vi begynner mange, nå ønsker de at verden skal kunne være mer avhengig av Kina, om de da ser at Kina misbruker dette her for å straffe eller svekke andre land, da den første impulsen er at nå må vi bli mindre avhengig av Kina. Mm. Så det kommer en kostnad å bruke økonomisk avhengighet som et våpen. Så det er derfor de er forsiktige nå, men som sagt, om verden skulle være så avhengig av dem i fremtiden, at de ville følt seg veldig komfortable i sin posisjon, da ville de nok begynt å oppføre seg litt mer, litt som amerikanere for eksempel, fordi selv forrige uke så puttet de noen sanksjoner mot noen firmaer i Singapore og Malaysia. Dette er venner av dem, bare for at de handlet med Iran. Så det er, så om Kina gjør sånn nå, da ville verden blitt mye mer bekymret. Men akkurat nå så er det en flott posisjon, fordi mye av verden, i hvert fall utenfor NATO eller Europa, de ser jo
at du har to de største maktsentrene, USA og Kina. Kina dikterer ikke til noen, de bare vil handle, sier dem, mens det blir mer og mer avhengighet, mens amerikanerne bruker mer økonomisk avhengigheten av USA for å bruke som for økonomisk innflytelse, fortelle hvem du kan handle med, hva du kan produsere, og igjen, det betyr ikke at kineserne er bedre mennesker enn amerikanerne, det bare betyr at amerikanerne var i en posisjon på 90-tallet hvor de var veldig komfortable, og de da begynte å bruke dette her mer i form av sanksjoner, igjen, mot både venner og allierte og motstandere, men for kineserne så posisjonerer de seg som landet som ikke ville finne på å ha gjort noe slik, da. Så fordi mye av verden ønsker nå å bli mindre avhengig av USA, og da er Kina en fin partner å ha, så om de nå skal begynne å oppføre seg, ja, skru av ting og tulle med økonomiene til andre land for å dytte frem sine økonomiske interesser, så ville det skapt mye ubehag. Jeg tror ikke det er så mange eksempler. Et eksempel er Norge, vil jeg tro, fordi vi hadde jo den, når var det til 2016? Nei, nå husker jeg ikke, 10. Uansett, vi ga Nobelfredsprisen, og kineserne var ikke fornøyde. Så da var jeg stoppet i import av forskjellige norske varer, i hvert fall fisken, om jeg ikke tok feil. De kjente noen kinesere som også sa, ja, det tenkte å dra til Norge, men du går på turistkontoret, så Norge bort fra kartet nesten, ja, ikke tatt det helt bort, men, det, ja, men at vi kom under litt sanksjoner. Da. Mm. Og det tar en konsekvens. Ja, vi bøyer oss etterpå og sier, ok, vi går litt mer stille i gangene, vi prøver ikke å provosere kineserne mer, men vi er også mer bevisst nå på at økonomisk avhengighet av en fjernmakt, at det kan komme en kostnad, at om at vi ikke oppfører oss, da kommer straffen. Ja. Hva tenker du Norge bør gjøre? Altså, for jeg så jo, mener, husker at Solberg-regjeringen var veldig på dette med denne Kina-flørten, å få opp handelsdialogen igjen og komme oss unna denne her Nobel-spøkelse og masse turer ned dit. Og det balanserer jo hele tiden også med vårt vennskap til USA, NATO og hele den delen der, at hvor viktig tenker altså hvor bør vi også, mener du, å diversifisere oss mellom for eksempel Kina, EU og USA, sånn som Eurasia-prinsippet åpenbart er, at man men holder på alliansene og på den ene siden, men åpner også opp for å kunne handle og gjøre ting med kineserne uten at det irriterer amerikanerne for mye? Ja, diversifisere, ja. Primært så burde vi også opprettholde de viktigste partnerne vi har, altså Europa og USA. Det har jo vært viktig for oss, og ja, gode partnere, og så er det mer tillit der også, så jeg tror, og flere interesser er overlappende, så ja, i hvert fall Europa burde få prioritet, men diversifisering er en det er nødvendig. Det er nettopp fordi den verden som eksisterte før, da, etter kaldkrigen, den er borte nå. Forholdet vårt med USA for eksempel, og den vil jo endres. USA vil jo skifte mer og mer fokus på Asia for eksempel, så forholdet vil endres, så jeg vil tro vi må tilpasse oss. Men se på Tyskland for eksempel, de ønsker å ha en konkurransedyktig økonomi. Ja, for eksempel bilindustrien deres, der må de få tilgang på mye av den nyeste teknologien med sånn selvkjørende biler og lignende. I Kina så har de bygget egen by bare for beste teknologien innen dette her, hvor de har disse sensorene på alt, trafikklys og skilt. Så uansett, skal du trimme opp algoritmen og bygge den teknologien, så må du samarbeide med Kina. Så du har alltid, i en politisk økonomi, så har du et dilemma. Ønsker du å være helt fullstendig selvstendig? Da holder vi oss litt unna, ikke avhengig av alt fra russisk gass til kinesisk teknologi, men da vil industrien være mye svakere, mindre konkurransedyktig. Ellers så må vi diversifisere, samarbeide mer med dem, men da må vi også anerkjenne at da mister vi litt innflytelse. Og det kalles et dilemma, fordi ingen av disse alternativene er spesielt gode. Så, sånn som jeg ser det, så tror jeg diversifisering er det viktigste, men det betyr ikke bare USA og Kina.
fordi vi har mer interesse for at verden ikke bare multipolar, så også legge oss nærmere India. Jeg vet ikke om jeg skal si det Norge nå, men Russland, ikke så viktig for oss, men de andre europeerne i hvert fall, for å få billig energi. Tror du tilliten til Russland kommer til også på et eller annet sted på tidslinjen, så vil vi bare se, altså, man kan jo tenke seg et andre verdenskrig, kommer aldri liksom, nasjoner til å bli venner igjen, eller at det kommer til å være dype sår, men går underlig kort tid etter en enorm konflikt til at man begynner å snakke sammen og gjøre avtaler og feriere i hverandres land og gifte seg med hverandre. Og det er sånn... Det er vanskelig å se for seg nå at man skal få tilbake noe av det, skal vi si, den tillit man hadde mellom Europa eller EU og Russland som man kanskje hadde før, sånn, kanskje på overflaten i hvert fall, men nå ser det veldig urealistisk ut at det skal liksom skje med det første. Og det er jo en dyp kløft der mellom spesielt Russland og EU nå som kommer til å ta fryktelig lang tid å lege hvis man sånn, samarbeidsmessig. Ja, nei, jeg tror dette kan henge igjen i flere ti år, så det blir vanskelig. Vi åpner aviser nå og ser hvordan russere omtales. Vi stoler ikke på dem, det er mye hat for øyeblikk, og det er ikke noe forskjellig der. De er også forbanna på Vesten, Norge også forresten, for vi har vært litt i spissen ofte, så det er mye mistillit og hat på begge sider, så jeg tror ikke dette kommer til å... og gå over. Hvor åpen er debatten i Russland da? Altså det er jo, vi kan sammenligne, som, jeg ser jo opp i hodet mitt at Russland er jo et langt, langt friere land enn Kina, samtidig så er det jo ikke, det er jo en høy risiko i forhold til, skal vi si, Europa og ytre seg, altså forhold til kanskje om krigens utvikling og tilstand for en jevne russe, vil jeg tro, selv altså for kanskje mediefolk og alt mulig, at man må, at det er ikke bare å snakke fra levera hvis man skulle være på motsatt side, som akkurat her da, som i Europa, at hvis man er på motsatt side og har kritiske spørsmål, så blir man også på en annen måte kanskje stillnet eller kritisert eller tatt veldig hardt, men der så er det jo kanskje en mer reell trussel også mot deg selv som person, hvis du går for langt i kritikk av regimet, presidenten, krigen, jeg vet ikke. Ja, det er en av de uheldige konsekvensene med krigen nå, at land har en tendens til å bli mer autoritære når man er i krig. Det gjelder jo det er et liberalt demokrati, eller noen som allerede er autoritære, alle blir mer autoritære, og det ser man også helt klart i Russland, at jeg tror de kommer til å være... mer autoritære enn det de var over i hvert fall de neste par årene, kom igjen på hvordan denne krigen utvikler seg. Men det er en uheldig utvikling, sånn det endte opp der, når de, jeg husker jeg var jo her rett etter den krigen begynte, da var det jo store splittelser, det var ikke så mange som... For det var mange som ikke likte dette her, hvorfor kriger mot nabolandet, men... Mange som ikke likte det her heller, at ja faen, er det her for slags podcast? Og hva gjest er det her å ta med inn, og er det mulig? Og det var jo, altså det var umulig liksom, å ratte seg rundt på Twitter i en periode her, for det var jo så jævlig mye mass, og det kjente vel du også litt på godt og vondt. Det var jo utrolig mange som synes, som greide å stille seg, ikke nødvendigvis... til, altså stille seg i denne typen, jeg står i denne meningsbasen, eller den andre meningsbasen, men at synes det var veldig interessant å høre om hele Ukraina-biten fra et annet perspektiv, og med et mye lengre bakteppe, som vi gjorde innledningsvis, var vel i fjor? Forfjor? Nei. Men hva er det som vi har? Det må ha vært i fjor, for krigen har ikke holdt på så lenge. Ja, fjor selvfølgelig. Det var i mars eller mai. Eller mars og mai, kanskje. Ja, så. Og det merket vel du også ganske mye til? Ja, og det er det som irriterer meg. Det går ikke an noe debatt heller. Om folk hører meg, og det er enig. Bare hører på alt jeg sier og tror på det. Sannsynligvis er du en idiot. Du må ikke bare høre på en stemme heller. Mm. Men det må være mulig å ha forskjellige perspektiver og ha en diskusjon. Problemet nå er at alt ender opp i sånn... ja, slagord, vi kaller alt for propaganda, eller, og så skal det slettes bort, da, og det er det, og kansellert, så det er litt av det som er problemet nå, det er ikke så mye seriøs debatt. Mitt utgangspunkt er ganske enkelt og greit, det er det internasjonale systemet er basert på internasjonalt anarki, med andre ord. Du har ikke noe sentralmakt, ikke sant? Så hvert land må stå for sin egen sikkerhet. Så nå for eksempel USA
skapa våpen for sikkerhet, vil det skape usikkerhet for Kina? Da vil de svare. Så poenget mitt alt jeg prøvde å si NATO, Russland kan være sett som en trussel mot NATO. Mm. NATO en trussel mot Russland. Og ofte som å sette skoene til motparten, fordi å bare ha maks, putte så mange våpen som mulig nær grensen, for eksempel i motstander, ha pistol så nært hodet dem som mulig, det skaper ikke nødvendig sikkerhet, for da vil de svare for å øke sin egen sikkerhet, og det undergraver vår. Mm. Men problemet, uansett hva man sier nå, man sier ja, vi burde ikke utvikle NATO nærmere russiske grenser, så hvordan våger du nå? Hvem side har du tatt? For det? Mm. Men det ligger litt menneskets natur. Vi deler opp verden i oss og dem, og når det vi føler eksterne trusler, så blir disiplinen sterkere. Da må vi vise at vi valgte riktig skyttegrav, og det finnes ikke noen rimelige argumenter. Kanskje vi ikke skal provosere for dette her, undergrave vår sikkerhet. Alt det går ut av vinduet. Det bare støtt riktig side, og hoppe i skyttegraven vår. Så det er ikke noe... Ja, derfor sier jeg at alle land blir litt mer autoritære. Mennesker generelt sett mindre akseptable for at... aksepterer mindre at folk går litt vekk fra gruppen når vi føler eksterne trusler. Så det er en naturlig situasjon, men det er ikke sunt for demokrati. Da. Nei, det er den øvelsen der. Og jeg så lenge det er personer jeg føler jeg kan lære noe av, som har et balansert syn på det, og kan bidra til den offentlige samtalen, så synes jeg det er alltid interessert i å høre flere sider, og gjerne også som utfordrer mine egne... Nå er jeg sånn, akkurat når det kommer til geopolitikk og Ukraina og Russland, så kan jeg svært lite. Så det var sånn for meg, sånn, og jeg tror de aller fleste, at sånn Asle Toje var her, så fikk man veldig sånn, ok, det var jo veldig interessant å høre liksom, bakteppet, hva som har skjedd, 2014, han har vært der i Ukraina mange ganger, altså, har sine historier og sitt syn på det, og du kom her og fortalte et annet perspektiv, som også gjorde sånn, ok, da kan vi legge disse her sammen oppe i vårt eget og gjøre våre egne meninger, enn å... det er jo litt den der at vi... Jeg hadde en forfatter her, Bret Easton Ellis, han som skrevet American Psycho, han skrev at det er en dyp sånn tillitskrise til mediene i USA. Jeg tror veldig kanskje hele Vesten, egentlig. Jeg aner ikke hvordan, om det, altså nå kanskje ikke, noe tillits, nå er det ikke noe særlig tillit til medier å snakke om kanskje i type sånn Kina og Russland, for der er det helt andre spilleregler, for å si det sånn, men det er jo en dyp... tillitskrise i medier i hele Vesten med at, sånn som han sa, det var sånn, hvor han hentet tallet fra, det vet jeg ikke, men han mener sånn, et sted rundt 80% stoler ikke på nyheten de får lenger, og føler at de må dekode det stoffet de får, fordi det er ikke objektivt, føles ikke nøytralt, det føles som slagsider, at det er ting man må se, hvor er det informasjon kommer fra, så må man dekode det, gitt det man vet om CNN, Fox og avsenderen. Da. Og det er jo veldig problematisk med tanke på hvordan Vesten og Vestens innbyggere, hvordan er det vi lærer ting og oppfatter ting og får med oss hva som skjer i verden? Jo, vi outsourcer jo all tankevirksomheten vår til mediene, for vi har så ekstremt travle liv. Da. Småbarnsforeldre, vi utdanner oss, vi har... et friliv med fornøyeligheter og sosial omgang og alt mulig sånt. Og da er det sånn i den kapitalistiske verden at man outsourcer veldig stor grad tankene og ideer og hva som skjer i verden til mediene. Og når man da ikke kan stole på mediene i større og større grad, for at det er flere og flere ting som svikter i alle ledd der, så oppstår en enorm krise da, med tanke på informasjonsflyten. Ja, nei, jeg tror det er mye... Tilliten i mediene har forsvunnet, fordi ja, i min mening, det er ikke like tillitsverdige lenger. La oss si hvordan de rapporterer, ikke bare hva de rapporterer, men hvordan. Journalister skal egentlig spørre seg to spørsmål. Det er om det ser en historie, er det sant, og er det offentlighetens interesse? Og da skal det publiseres. Det er ofte når man har, igjen, når man er i konfliktsituasjon, grunnen til at fri media, eller presse, alt dette forfaller litt, er fordi...
nå for eksempel med Russland-krisen, så spør de seg hvem narrativ tjener dette? Tjener russisk narrativ, eller tjener NATO sitt? Og om det ser til at det til Russlands fordel, for eksempel, da det ikke interesse. Men det samme gjelder Kina, det gjelder alle forskjellige. Når det USA, så gjaldt jo Trump, liksom, vi skal ikke si noe som kan gå til hans støtte, kanskje. Så du har disse, jeg vet ikke om så en video når han står og sier, la oss gå ned til kongressen, la oss marsjere ned og fortelle om vi aksepterer ikke dette her, men vi skal gjøre det fredelig. Og så sendes det på, hva tror du norske medier kutter? De kutter i siste delen. Men det går ikke an å kritisere, for om du kritiserer, da er du for Trump, og det er ikke akseptabelt. Og det er samme jeg legger merke til den konflikten vi har med Kina og Russland. Det, mediene, det er ikke det som er sant og som er interesse, det er hvem sitt narrativ styrker du, og dette blir per definisjon propaganda når du har, altså, du prøver å styre hva folk skal tro, ikke gi dem informasjon. Og, dette er, og da har du alternative medier som kommer opp, og det kan ha fordeler, men selvfølgelig ulemper også. For det, ja. Det er jo det er nesten en sånn liksom totalitær feeling på det, at du får folket med deg, du påvirker folket til å dra i en retning og lage en felles fiende. Det er jo liksom definisjonen på et totalitært system, er det ikke det? Ja, jo, det her det finnes ikke noen definisjon, ja. Det er veldig, veldig totalitært. Da refererer man ofte at politikken skal settes inn i alle aspekter av livet, men det er veldig autoritært i hvert fall. Så, og det er en ulempe, og det er noe som verden destabiliseres. De gamle strukturerne og maktsentrene oppløses, fragmenteres, og nye maktsentre. Mange utfordringer, da ser vi mennesker som føler mer usikkerhet. Da. Som sagt, vi krever mer disiplin i våre egne rekker, og mindre dissens. Det er land som føler fred og ingen fare, som tillater borgere å uttale seg litt bredere og si det de vil. Så, som sagt, men man ser jo det i diskursen nå. Du nevnte Assel Toye. Jeg er egentlig ganske uenig på mange ting, men han er jo flott, for han er jo, om han er uenig med, det inntrykket jeg har fått de gangene jeg møtte han, er jo ikke de. Nei, det var en gang, to ganger. Han sier jo da, han ser jo motargumentet, og han hører på argumentet, og så har han sitt eget argument, så kan man ha en diskusjon, virker det som da, men det man ser med mye av resten av mediene nå, du følger en linje inn her, eller så er det propaganda, konspirasjonsteori, fjerner nå, så det går alltid etter mannen da, aldri ballen, så det er veldig vanskelig. Jeg skrev en bok om hele den, hva heter den, Russiagate- perioden, hele Trump-perioden, hvordan han ble presentert som en slags hemmelig russisk agent, og dette, nesten alt som ble hevdet, som var på forsiden av visene flere år, alt har blitt motbevist nå, at det var fake. Og gjennom Twitter-files og sånt også? Ja, det var disse russiske bottene som tydeligvis hadde manipulert alt, nå som Musk har tatt over, og så fant man, det var ikke sant, det skjedde ikke likevel. Men det var ikke bare det, det var at dette samarbeidet mellom Trump og Moskva, dette var jo basert på Steele-rapporten. Det gikk gjennom den, det viste seg at alt var falskt. Det tenker jeg ikke i alle detaljen, men han var jo aldri en hemmelig russisk agent, og så hadde etter det, så hadde du dette med Afghanistan, hvor det sa at russerne hadde satt opp hemmelige, de betalte dusører til afghanerne for å drepe amerikanere. Det viste seg å være falskt det også. Og så hadde du den Biden-laptopen, den var jo også interessant. Det var for de som husker han sønnen til president Biden, han la inn en laptop, han hadde røyket noen crack eller noe sånt, han glemte at han hadde levert laptopen sin, og så hadde eieren av det stedet de reparerer laptoper sendt inn til FBI og en av gutta til Trump da, ettersom han hadde bare glemt den og aldri hentet den, og så fant de alle disse rapportene hvor han hadde jobbet. Jeg visste mye korrupsjon av både han og faren. Da. Men dette var rett før valget, så da skulle jeg si nei, dette er ikke riktig, dette er bare russisk propaganda. Så var det jeg tror det var 50 tidligere folk fra amerikansk etterretning som skrev inn på dette. Da. Dette var sannsynligvis en russisk operasjon. Det var jo også fake. Nå har du visst etter valget at den laptopen var riktig, all informasjon var der. Russland har aldri noe som helst å gjøre med dette. Så igjen, alt på en måte faller fra hverandre, og da faller jo tilliten også. Og vi ser jo mye løgn i den krigen for eksempel også, så ting som aldri var sant, så det er... Det er jo ikke lett å orientere seg i medveien, for
vanlig innbygger og skal og som skrur på TV-en og ser nyheten og får et inntrykk og det vi har jo også en iboende grunnleggende tillit til som statlige systemer til oss som nordiske mennesker da, som også har dypt dype tillitssystemer og det går jo alltid liksom med institusjoner har det pakket og sånt så det sånn så det ikke rart det vanskelig og så problematisk og ubehagelig at når disse tillitssystemene som vi knytter så tett opp mot identiteten vår begynner å liksom skurre litt så skurrer det også på en måte der noe der, da skurrer hele systemet vårt og hele det fundamentet som vi stoler på og det tror jeg føles utrolig behagelig når man begynner å kjenne på at dette her begynner å slå sprekker, da, at det der man har stor tillit til våre folkevalgte og mediene, at det plutselig ting som ikke stemmer der, så begynner man å lure på hva andre ting er på man ikke ser og ikke har fått med seg. Ja, den av styrkene til Norge også har jo vært at vi har... alt når man måler tillit til politikere, så ender jo alt vi alltid på toppen. Så ja, og dette kan være veldig positivt, fordi det blir som ja, smøremiddel. Hele systemet fungerer mye bedre når du har denne tilliten folket har til politikerne. Men det kan jo også være en stor utfordring om tilliten til medier og politikere, om dette blir misbrukt eller det ikke er verdig av den tilliten, da begynner ting å kollapse. Og som sagt, når man er i konfliktsituasjon, det er lett å peke på konflikten med Russland, men det gjelder også alle andre konflikter, også mer og mer fremover med Kina, så er det noe som vil komme fram mer og mer. Og det var noe som jeg la merke til med, jeg husker når først den konflikten begynte, så husker du, ved de første dagene så bombet russerne dette Snake Island, den ukrainske øy. Okay. Og så sa de, altså var det et slagord de sa, russiske krigsskip, gå til helvete, eller hva er det? Russiske vojni karabel i din og hui, så bokstavlig talt betyr russisk krigsskip, gå til kuk, betyr russiske, men det er sånn de banner, så, ja, så uansett, ja, så sa de at de ble bombet og de var martyrer da, men skiftet over til russisk kanalen så sa de at alle, de satt i fangenskap at de hadde overgitt seg men det er ikke noe du vil fortelle for du måtte vise lojalitet til for alle var sympatiske til ukrainer, og da må du vise det og da vrir man på sannheten men det tok jo 6 måneder å innrømme at ok, det stemte ikke, og så samme hadde du et sånt case med, det kalte Ghost of Kiev, var en hemmelig ukrainsk pilot som bare skjøt ned titals av russiske krigsfly. Og så, det var ja, alle som, du trenger ikke vite mye om hvordan militæret funker før, skjønner at det var tull. Og det tok også en 6-9 måneder før vi kunne innrømme. Men folk, det er ingen som ville motsette seg dette, for ingen ville se at de tok russiske narrativ, ingen ville støtte det, så... Det som er det paradoksale her, at det der man faktisk burde i større grad faktisk verifisere, er jo nyheter, oppslag, historier, som er gjerne i positive lag for det du allerede støtter da, altså ditt eget confirmation bias at ok, dette slik ser jeg konflikten og her er antagonisten, her er protagonisten og når man da får servert inn, så må man egentlig verifisere, for hvis man får da noe negativt eller fra russisk side, så kan man kanskje i større grad tro, ok, dette her er dette er jo mer troverdig i og med at dette her allerede motstrider det jeg allerede tror på, men altså hvis det er da negative nyheter om for eksempel hvis du er pro-Ukraina da, for liksom å gjøre det kjempeenkelt her, så er det nesten en større oppgave da liksom å se på den blindsiden sin og så verifisere den informasjonen da som stemmer veldig godt overens med ditt eget confirmation bias da. Litt rotet forklart, men det er sånn at man burde kanskje være ekstra på vakt med det ståstedet man kanskje har da, til den, ja. Ja, og det er argumentert, vi kaster bort veldig mye, fordi om folk ser på mediene våre og sier at dette er bare informasjonskrig, det er propaganda, og så sier de, la oss få høre hva russerne sier, da må vi høre på russiske medier for å se hva de sier, men de har jo sin egen propaganda de også, det er ikke det noe bare vi de holder på med, de har jo mer enn nok av det de også, så
om den, folk den vet man allerede er propaganda eller den går man allerede I gang den går man automatisk ut ifra er propaganda som man gjør da, og da refererer man det sånn med en klype salt allerede så det kommer det fra russisk hold så dette tar vi med en klype salt men man gjør ikke det med den informasjon som gjerne på motsatt side med den hvor man kanskje favoriserer eller hvor man har sympatien og så videre så har man litt lettere for å stole på den informasjon som kommer da. Det var liksom veldig kort oppsummert, jeg prøvde å sies det. Ja, men det også det som gjør propaganda effektiv. Man blir også presentert som om propaganda noe som gjøres kun av autoritære stater gjennom statlige medier. Men en sentral komponent av propaganda skildetroverdighet. Og du ser at avhengig av hvem som skildene, avhengig av hvor mye man kan tro på det. Så gjennom kalle krigen for eksempel, så var britisk-amerikansk propaganda mye mer effektiv enn den sovjetiske, nettopp fordi der står det militære folk i uniformer og snakker på statlige medier. Og, ja, du skjønner at de har en agenda. Mm. Mens briten og amerikaner kunne gå gjennom private organisasjoner og private medier. Og det som hadde mer troverdighet. Så propaganda ikke bare reservert for statlige medier. Så, men som du nevnte, det nettopp derfor hører på statlig russisk TV. Som, det ikke så sensurere det, fordi folk vet jo at det statlig, de vet at de har en agenda. Mm. Så, men min bekymring denne veldig åpenbare svekkelsen av medien, i hvert fall i krig. Jeg vet ikke, husker når Azovstal kollapset, eller falt, de måtte overgi seg i Mariupol. Amerikanske aviser, også norske, de refererte til de har nå blitt evakuert. Så, men de overga seg, så ble evakuert til russisk fangeskap. Så det, vi manipulerer til og med så ordene. Det er ikke det ordet betyr. Evakuert betyr at du trekker deg tilbake. Ikke gå inn i fangeskap. Men norske aviser også brukte dette ordet. Og jeg forstår hvorfor, fordi du skal vise solidaritet mot noe. Om du kritiserer det, da kan du bli anklaget for å støtte russerne. Og det ikke jeg ukjent med, som sagt, men som jeg alltid sa fra dagen, jeg var fullstendig mot at Russland invaderte i fjor. Eneste min kritikk har alltid vært at jeg mener at NATO har ikke hjulpet Ukraina. Jeg mener at de har bidratt til å kaste Ukraina ut i en krig som ikke var nødvendig. Men det holder ikke, for det bare to sider. Enten så støtter du den siden, eller den siden. Så om du høres kritisere NATO for eksempel, vel, da tilhører du den russiske propagandaen, og da skal det merkes slik. Da. Ja. Det er interessant det der med ordvalg og propaganda, og ordet, når du sier evakuering, så er det jo en ting som kommer til minne med en gang. Gjennom historiebøkene og populærkulturen, så er det jo evakueringen av Dunkirk, som jo er veldig fascinerende, for når man ser da, eller leser historien, som er da ikke partisk godt fortalt, så må det ha gått litt tid hvor man snakker om at denne evakueringen av Dunkirk er da en utrolig bragd for britene i det som jo er et massivt nederlag og tap. Altså de blir jagd ut av fastlandet og tilbake til, og de greier å redde akkurat nok soldater til å greie å holde et bra trykk oppe til å kunne komme tilbake senere i krigen, at de kunne mistet fryktelig mange soldater hvis den Dunkirk-hendelsen hadde gått mye verre. Men hvis man ser 100% objektivt på den Dunkirk-hendelsen under 2. verdenskrig, så er det jo helt åpenbart en flykt, at britene flykter jo fra fastlandet og prøver å få så mange soldater tilbake til sin egen øy for å kunne liksom forberede seg på krigen videre. Men så er jo den seirende part har jo da en rett til å diktere historien på mange måter, som det bare er i menneskeheten. Og da er det evakueringen av Dunkirk, som høres jo ut som en britene da gjør dette her til en seier, en stor bragd og en seier, at man kom seg unna Dunkirk med så få dødsfall som man gjorde, som jo, ja, det er sant det, men det var jo også at man ble jo kjeppjagd, og det er jo en regelrett flukt at man ble overmannet og tapte veldig mye menn og materiell, men det synes jeg er fascinerende hvordan velger å hvilket perspektiv og objektivitet man velger rundt disse historiene. Da. Ja, nei, det er et godt eksempel, men da betyr det i hvert fall ikke evakuering at de ga seg over til Hitler. Men så evakuering betyr faktisk å gå tilbake til Storbritannia, men det er mye kontrollere narrativet er ganske viktig. Hva er det du fokuserer på? Hvilken ord bruker du? Og det sier seg selv, altså krigsmoral og alt mulig sånt, det er jo det er veldig viktig.
Ja, nej så ja, och det är knappt unikt med britene. De har alltid varit flink på kommunikation då, men likväl det är ett intressant nedlag som blev framställt gott då. Jag bodde i Australien i 14 år. De hade också sin stora ja det som definierar det krigshistoriska är också när britene gav en fel koordinater och droppade dem vid Tyrkia så blev de bara slaktet på stranden i stora tal och ja var ordentligt nedlag men det blir helt ordentligt och detta är presenterat på en ja får fortsätta som ett tap men nej men det är lite av nationsbygging det ser nationer blir skapade i krig och vi ska det är våra felles urettfärdig behandling, ydmykelser och så seire da, som på något sätt ska definiera oss och definiera dem. Så det är därför kontrollera narrativet, informationskrig är alltid varit en väldigt viktig del av all krigsföring. Mm. Men det är grejt att vara observant på det också och så få politiker att förstå begränsningarna för en av huvud land som en av dem som skrev första litteraturen om propaganda så han Walter Lippmann han skrev på 1920-talet både fördelen och ulempen. Fördelen var ju det att allt ska filtreras som jag gott mot ont oavsett vad där men fördelen är då du har allt har gått mot ont ja då har du väldigt flott att mobilisera folket vem du ska inte ha någon kompromiss mot det onda du ska bara kämpa inte någon kompromiss så det är fördel du kan mobilisera folket ulempen är att ha en fungerande du har möjlighet att få fredsavtaler men det kan inte bli tatt för du kan inte skapa fred med ondskapen och det är därför också varje gång vi har en konflikt med någon ja alla är Hitler jag vet inte om du har märkt det Milosevic Saddam Hussein Gaddafi Putin Xi Jinping alla Hitler och det är allt i Munich den där München och varför det för jo här kommer en ren ondskap och vad ska vi göra? Ska vi ge han det han vill ha? Ja, då måste vi se på München, hur fungerade det? Och det fungerade inte bra, så huvudmedlingen är att vi måste kämpa. Kompromiss är ett svik. Och detta är ju ultimata krigspropagandan. Mm. Och det är därför, varje gång, igen, det är inte bara oss, men det är från vår sida. Så när vi ska kämpa så blir alltid Hitler. Mm. För det, Hitler kan du inte ha kompromiss med. La oss inte glömma München. Så, så alla, jag tror alla vi har till konflikt med nu de siste 30 årene har vært en Hitler. Ja, men det er veldig typisk ordskifte. Ja, men det er ikke tilfeldig at du velger disse ordene. Mm. Det er, ja. Jeg tenkte på en ting. La oss ta hele 2000-tallet, så har jeg et inntrykk av at det er, som Asle Tøye også har gjerne vil ha på seg, så vidt jeg har skjønt, og det altså gjelder veldig mange republikanere, og jeg vil kanskje tro konservative ut på høyresiden har gjentatte ganger sagt at Russland er den farligste, den største trusselen mot Europa og mot Vesten. Altså gjort det liksom, siden kanskje 90-tallet, 2000-tallet, minnet på det, og at vi sover i timen, og at vi slipper de alt for nærme inne, vi gir de for mye gass. Altså Trump advarte tyskerne mot, liksom, skal de gjøre det avhengig av russisk gass, så blir ledd ut på, for åpen scene. Og nå virker det som at etter at Russland da invaderte Ukraina i fjor, så har det da det standpunktet har blitt mye mer en slags majoritetsflertallsting, hvor du ser sentrum og kanskje sosialister også bolker seg sammen, og da er nå plutselig helt enig med at Russland nå er den aller, aller største fiende. Jeg vil også tro at det er flertallet i Norge sitt standpunkt, de som har fått diskutere dette her, om det er politikere, kommentatorer, statsvitere, whatever, så er liksom majoriteten nå er jo sånn at Russland er den store faren mot Vesten. Har du sett den samme utviklingen, at liksom det er flere som har kommet seg på den pakken der, og er du enig at Russland er en trussel mot Vesten? En trussel nå, ja. Vi kan mulig vi beveger oss mot atomkrig nå, så det er den faren, mine øyne, den økes jo nå dag for dag, så trussel, ja, den største, jeg tror ikke alle sier det, amerikanerne, det er i hvert fall blant republikanerne, så er mange som er mer bekymret over Kina, nettopp bare fordi de har den økonomiske makten bak seg også. Russland har ikke den samme økonomiske tyngden, men
Eller så runt I världen så må det ju läggas till att för att säga helt enkelt att det igen så kan vara ord brukas att det internationella samfundet fördömer och isolerar Ryssland men det är knappt land utanför NATO. Det är NATO så har du så har du en Japan och Sydkorea men de gör vad de kan och för att vanna ut sanktioner för de önskar aldrig vara med på det. Det är mest för att det är väldigt avhängigt av USA men resten av landet hela Afrika Latinamerika, Asia. Det är väldigt få som eller ingen som har lust att vara med på detta här. Ingen som ger vapen, det är ingen som är med på sanktioner. Om någon som helst se på Indien för exempel. Vi har gått och försökt att snudde mot ryssarna. För ett år sedan de hade knappt något ryssarna exporterade knappt något olja dit. Nu sån crude oil I november nu så blev de största exportören till Indien. De har tagit över hela marknaden helt för Indierna de har inte tänkt vara med på några sanktioner. Och, så igen, ingen av dem ser en trussel. Men är det förståeligt för att oss, är det förståeligt att alltså att man ser på russarna som den största trusseln mot västern Europa och västliga värderingar I och med att man kan ju se på samma på Kina är vad är liksom konfliktpunkter som man vet nog om då så är det okej okay, det är Taiwan, Hongkong där är det möjligt liksom hvor en clash mellan de två stora eller så är Ryssland och västens idé att Ryssland drömmer eller om man ska se si, bara lägga det väldigt enkelt Putin eller regime eller det russiske stormannsgalskapen putt vilken märklapp man vill på då så vill Ryssland tillbaka till gamla storhet de vill ha territorien sina som de en gång hade att det är den konstante trusseln att Ryssland inte är förnöjd med att landet är delt upp och splittat upp från det har varit tidigare då att det är en sån en är det en legitim frykt att ha med tanke på ryssarnas historia. Väl jag tror många land har god grund till att frykta Ryssland. Det är en stor makt. De har mycket som vi ser nu militär potential. De är duktiga till föra krig. De har varit I Polen så det har också varit väldigt bekymret. De har ju haft genom hela historien haft mycket problem med Ryssland så det är en legitim trussel. Men som jag sa tidigare det är Ryssland han ser NATO som en legitim trussel och NATO kan se Ryssland som en legitim trussel. Jag vill inte förnekta det. Det vill jag vara bekymret över är mer vi kan godt gå in på det etterpå, men jag menar inte att den krigen har något som helst att göra med territorier I det hele tatt. Detta är ett symptom som som massa bevis på kan visa att detta inte trengte att vara en del av konflikten. Jag tror det är viktigt att gå in på se hur revisionismen kommer in. Var ikke, bare så skyte før jeg glemmer det, altså Krim-annekteringen, var ikke det også, handler ikke det om territoriet? Jo, det territoriet, men poenget at ingen I Russland før 2014 snakket om å ta Krim tilbake. De hadde jo en baseavtale med ukrainerne, hvor de har Svartehavsflåten sin der. Mm. Etter at vi støttet det regimeskiftet der I 2014, da antok de at Svartehavsflåten deres var I fare, og at dette var da grunnen til at territoriet ble tatt. Men det handlet da mer om en konflikt mellom NATO og Russland, og det ser vi også I ettertid, dette var jo store gevinsten også for amerikanerne, å kunne etter hvert få Krim. Så for eksempel, to måneder før russerne invaderte, så var det et intervju med han CIA sin leder for Russland-analyse. Han ble intervjuet av Radio Free Europe, hvor han sa at ja, det kom Russland, god sjanse for at de kommer til å invadere nå. Og en av årsakene var nettopp fordi han sa vi har dyttet inn veldig mye militært materiale, veldig mye träning av soldaterna men också de NATO genom 2021 så hade de jobbat med Ukraina för att bygga ut två såna havner militärhavner så amerikanerna ville också uppgradera militärhavner längs Svartkysten till Ukraina för att tillpassa sig amerikanska krigsskepp så den havnen I Svartehavet är I stor grad så den krigen har också handlat om Svartehavet så detta var en av problemen också ryssarna så de ville ha NATO militärbaser langs ukrainske
kystlinjen i Svartehavet. Og igjen, det var 2021, men de så jo det i 2014, at det, i hvert fall de mistenkte at amerikanerne var i hovedsak etter Krim. Og så det var derfor de tok den, men tanken var jo, men før det så hadde ingen ønsket å ta Krim. Så i stor grad handlet det som det har vært denne konflikten mellom NATO og Russland. Så igjen, jeg tenker alltid på et godt sitat av han, George Kennan i 1998, hvor han ga et intervju til New York Times, han som stod i oppdemningspolitikken, hvor han advarte at om vi begynner å utvide NATO, så kommer dette til å få konsekvenser. Når russerne svarer, så kommer vi til å late som om dette er bare sånn som russerne gjør. De tar territorier. Nå, å forklare det betyr ikke at man støtter det. Man kan, jeg for eksempel, jeg tror veldig på at internasjonal lov må alltid prioritere den territorielle integriteten over selvbestemmelse. Altså, man kan ikke bare endre på grensen uten landets aksept. Men dette var fordi de så at amerikanerne var etter Krim. Og det er det jeg tror også, når du nevnte dette, språk blir manipulert. Jeg tror en av store manipulasjonene som fått folk til å tro at det kun handler om Russland som ønsker å ekspandere, nettopp fordi vi har dyttet den ideen hele tiden om at NATO bare ønsket å hjelpe Ukraina og svare på deres interesser og deres sikkerhetsbehov. Men igjen, det finnes ikke noen debatter som faktisk tar for seg bevisene, for det finnes ikke noen bevis. Helt siden det ble uavhengig på 90-tallet til 2014, så var det knapt noen ukrainere som hadde lyst til å være med i NATO. Hver eneste meningsmåling viste. Det var knapt 20%. Det var det NATO også sa i, de hadde en rapport i 2021, som heter Atlantic Challenges of Post-Orange Ukraine, og uansett argumentet var da, den største utfordringen for NATO i Ukraina er at meningsmålingen viser knapt 20%, de fleste under 20% ønsker å være med i NATO, og dette er et problem. Igjen, det er ikke de etterspørte det, det er vi ønsket å komme inn der, og hvorfor har de lyst til å være i Ukraina? Amerikanerne, hovedsak, Krim, og det er derfor de svarte på dette her. Men igjen, skal man... Vi har bygget opp dette narrativet så sterkt at dette var noe ukrainer alltid ønsket. De ønsket alltid å komme seg vekk fra russerne og komme seg nærmere inn i NATO. Men det, poenget er at hver eneste meningsmåling helt til 2014 har vist akkurat det motsatte. Faktisk ble det spurt, foretrekk å være med en russisk alliert blokk eller NATO? Altid den russiske. Så igjen, jeg leter alltid etter motargumentet, men man hører aldri. Man hører bare, ja, propaganda. Sier du dette, så støtter du annektering, du støtter invasjon. Men det er ikke det jeg sier, man må kunne forholde seg til virkeligheter som kan bekreftes. Da. Men hva tror du, hypotetisk, da, sånn at hvis NATO hadde fulgt noen av kravene til russerne, at man hadde trukket ut... våpeninstallasjoner langs Baltikum, nedover altså alle grenser, og går mer i en passiv, gått mer for en passiv linje og trukket seg tilbake. Tror du russerne, hvordan ville det spilt ut? Ville russerne respondert det positivt? Eller er det hvor mye spill for galleriet er det som foregår her? Vil man, sånn som i forkant av Ukraina-invasjon, og hva man har kalt at det er en spesial operasjon, og at det er veldig mye sånn, er ikke det altså NATOs frykt at hvis man trekker seg tilbake og kjører en passiv linje, så kommer russerne til å utnytte seg av dette i full fart? At det er sånn gjensidig mistillit på at... Nei, og vel forresten når det kommer spesial militær operasjon, det jeg har snakket om manipulere ord. Jeg liker også ikke sånne ord. Jeg er fortsatt også i ny og ned i russiske medier, og jeg kaller det alltid krig. Skriver jeg noen artikkel, så skriver jeg krig. Blir du arrestert på det da? Nei, de publiserer også, så jeg vet ikke hvor strenge de er med lovene sine, men nå må jeg vente til neste gang flyet mitt lander der. Men nei, jeg tror det burde gå greit. Det går nok fint, men ja, det er litt uklart hvordan loven er da, men jeg er ganske best, jeg liker å kalle ting slik som det er, så jeg kaller også, jeg har skrevet noen artikler i russiske medier, og jeg kaller det krig, men uansett, hva var det vi snakket om? hva var det jeg spurte om? Jo, at hvis NATO hadde kjørt det med passiv linje, la oss si at hvis man spiller ut at ok, vi kjører mindre ting inn i Ukraina, vi går for en passiv linje,
hvis russerne gjør det samme, så gjør vi også det samme, at man greier en slags nedrustningsanalogi. Ja, vel, vi kan jo se på, jeg tror bevisen egentlig, veldig mange bevis har kommet utover de siste månedene, som viser at igjen, de ikke ekspansjonistiske, bare for å poengtere, det betyr ikke at invasjonen greit. Men for eksempel etter at vi, eller etter problemene var jo nettopp at Ukraina ikke ville være en del av NATO, så etter at vi gjennomførte regimeskiftet der, så en av første ting som ble gjort var jo å ha denne antiterroroperasjonen mot Øst-Ukraina, ikke sant? Og ja, trekk tilbake russiske språk, redusere litt av russisk kultur, rett, så sånn soft influence, uansett... Mm. Og det var derfor de støttet Donbass da, i å kjempe mot ja, den nye staten vi hadde satt på plass i Kiev, men det, den fredsavtalen de ble med på etter hvert, det var jo den Minsk-avtalen, og den var veldig klar. Donbass, den skal integreres tilbake inn i Ukraina, men de skal ha noe autonomi, de skal beholde sin russiske språkrettigheter, de skal kunne utøve sin egen kultur, og ja, så Og dette var avtalen, det var den russerne var fornøyd med. Så de var ikke ute etter territoriene først. Faktisk, det var flere Donbass som spurte, ok, vi vil bli som Krim, ta oss med. Men russerne sa faktisk, nei, la oss ikke gå den veien. Og det er noe Putin ble kritisert for. Jeg vet ikke om han skal si det her men, i Norge, men han ble sett på for som svak, for de sa at Vesten kommer til å lure oss. Og poenget var da, i 7 år, så var det, som vi vet nå, så var Vesten som undergravde disse fredsavtalene. Veldig åpenbart hele tiden var det USA og Storbritannia, men nå ettertid så både Angela Merkel og Anne Frank i Holland av Frankrike sagt at nei, vi så aldri på dette, men det kommer til å fungere. Vi skulle bare gi ukrainerne tid til å væpne seg. Men uansett, det de holdt på i 7 år. Og da viste det at russerne var egentlig fornøyde med at disse territoriene kunne forbli i Russland, nei, i Ukraina, så lenge de ville da respektere og gi autonomi til Donbass. Men da russerne invaderte, så vi også at det handlet i hovedsak om NATO, fordi som sagt, ettersom vi var med å sabotere Minsk-avtalen, noe av det vi gjorde de første dagene når de invaderte, jeg tror i løpet av de første 3 dagene, så prøvde de å sette opp fredsavtale med ukrainerne, så det, i begynnelsen gikk det ikke inn så hardt, men de ønsket da å bruke vise militærmakten for å si nå skal vi implementere disse avtalene. Men da hadde jo allerede kravene blitt satt opp. Men det som forhandlingene viser, er at russerne hadde vært fornøyd med det. Så for eksempel det er Angela Stent og Fiona Hill, de er fra amerikansk etterretning, det er også noe høyt opp i demokratiske partiet. De skrev en artikkel tilbake i oktober i Foreign Affairs. Igjen, det er ingen som, de er veldig russofober også forresten, så ingen som tror at de jobber for Kreml. Mm. Men de hadde jo snakket med flere av høytstående og politikere i USA og inn i etterretning, og det viste jo at i forhandlingene så hadde det vært en avtale, både ukrainerne og russerne hadde startet veldig nært, og de hadde kommet opp med en avtale, russerne skulle trekke seg tilbake til alle områdene de hadde gått inn i siden 24. februar, når de invaderte, og igjen, til gjengjeld skulle ukrainerne da gi garantier på at de ikke skulle bli med NATO, at NATO ikke skal bygge opp sin militærinfrastruktur i Ukraina. Mm. Og dette viste jo til at det er NATO dette i stor grad handler om, men ikke nok med det. Det var ukrainerne, de sa at de ønsket også dette, og det kommer ikke bare fra amerikanerne, for det var 2 sett av forhandlinger i mars, og de sa akkurat det samme. Rett etter russerne invaderte, så var det først Israel som skulle forhandle en fred mellom dem. Og nylig så hadde han, tidlig statsministeren Bennett av Israel, han hadde podcast, han var på en podcast, som er det nye mediet, og så hadde han sagt, både russerne og ukrainerne ville ha fred. De var nært en avtale også. Russerne ville ha ikke mer NATO og amerikansk militær infrastruktur i Ukraina, og Russland ville at ikke Ukraina skulle ha noe, ja, at Ukraina skulle holde seg under NATO, mens Ukraina ville ha russerne ut av de områdene de hadde invadert siden 24. februar. Og, det var helt uakseptable krav da, for vestens del, at Russland skal diktere Ukrainas sikkerhetspolitikk? Ja, det var det Bennett sa. Men han sa ukrainerne ønsket dette, russerne ønsket dette,
Men hvordan vet, hvor var det man har fra at ukrainerne ønsket dette? Har man da gjort spørreundersøkelser, eller hvordan vet man det? Nei, det var israelske statsministeren Bennett, var han som drev forhandlingene mellom ukrainerne og russerne. Så de forhandlet seg mot en fred, en avtale, og han holdt da kanalen åpen også med amerikanerne og europeerne for å fortelle hvordan dette gikk. Og han sa ukrainerne, altså ukrainske myndigheter, de sa ok, la oss ha den freden. Russerne sa ok, vi med på dette her, bare ikke noe mer NATO, så trekker vi oss helt ut. Men det han sa var det du sa, det var ikke greit for Vesten. Det hans sine ord var at USA og Storbritannia spesielt hadde bestemt seg for at nei, vi ikke klar for krig. Nå har vi muligheten til å knuse Putin og gå etter Russland. Med andre ord, vi kan kjempe Russland med ukrainere. Og så Bennett, han la skylden på derfor på Vesten, at det var vi som kansellerte freden. At de var nært, men vi kansellerte den. Og deretter så kommer tyrkerne inn, så skulle de forhandle det. Og vil du ikke tro, akkurat samme historien sier de. De sier også ukrainerne og russerne kom veldig nært en avtale. Igjen, samme avtale. Russland kan ikke leve med NATO på grensen, og Ukraina vil ha russerne ut fra disse områdene de tok. Og de var nært en avtale, og så sa også utenriksministeren til Tyrkia, sa, men Vesten vil ikke ha denne freden. De hadde satt seg opp i en fin posisjon. Nå kan vi svekke russerne, som vi har ønsket i lang tid, og drepe russere, og vi trenger ikke å tape noen av våre egne engang. Vi ønsket ikke dette. Og vi trenger ikke å høre på israelerne og tyrkerne, men selv ledende amerikansk politiker, Mitch McConnell, han hadde jo en stor tale som man kan se på nett, hvor han sier, ja, det er veldig mye heltedåd fra disse ukrainerne, men la oss ikke gå helt tapt der. Dette handler om amerikanske interesser. Vi skal svekke en motstander her. Mm. Dette handler ikke om å hjelpe noen. Dette er ikke første prioriteten. Han er jo lederen av republikanerne, og så har du også Lindsey Graham, han ga også en lignende tale hvor han sa, vi har en fantastisk struktur her på plass, Zelensky lover han skal kjempe til siste mann, sende hver ukrainer til fronten, og alt vi trenger gjør i masse våpen, nå kan vi endelig gå etter russerne. Og det var jo Dan Crenshaw, en annen senator også, som sa, han sa ja, dette er en fantastisk idé, vi kan svekke en motstander uten å tape en eneste soldat, la oss kjøre på. Så poenget blant alle disse forhandlingene var jo, fellesnevneren har jo hele tiden vært at Russland var ikke nødvendigvis ute etter territoriene. De tar territorier for at de ikke skal ende opp med NATO, men om de vet at NATO ikke skal komme inn i Ukraina, da var det nok for russerne. Det er det israelerne har sagt, det er det tyrkerne har sagt, og det er nå høytstående amerikanere som også har bekreftet. Så det er informasjon man kan søke opp, altså den israelske og tyrkiske meglingsprosessen og resultatene og disse uttalelsene du sier nå. Så dette er ting man kan søke opp og verifisere, eller? Ja, ja, jeg har lagd den her, hva heter den, podcasten til han Bennett, den holdt på 4 timer. Jeg la ut både det lille klippet hvor han snakker om dem, som bare er et par minutter, men også den hele 4 timersen, bare så man får konteksten. Det kan jeg like. Ja, nei, jeg har lagt, nei, jeg vet ikke, jeg drar alltid å slenge ting ut på Twitter, men, men det er ikke en bra sted å sitere, men om du vil så kan jeg sende deg en link, og så kan du putte under den videoen her om det. Ja, det tror jeg veldig mange har kvantifisert det, og sikkert også sånne andre ting vi skulle komme på av linker og informasjon som av ting vi har pratet om, så er sikkert lurt å hive i episodebeskrivelsen her, for det er utvilsomt mange som på en måte har lyst til å se og finne, eller i hvert fall oppsøke kildene og se alt det vi snakker om sikkert, og gå de sømmene, for det er såpass spisse fronter her, både i den lille Norge, hvordan vi diskuterer det her, så at, det er nok sikkert veldig mange som ønsker det. Jeg får fakta, kalle her fakta, er egentlig ganske viktig. Det har jeg lagt merke til noen, jeg skriver noen kronikker eller noe sånt, jeg bare har så mange siteringer som mulig, bare for å vise de direkte sitatene, fordi det første impulsen er alltid, ja, propaganda, han jobber for russerne, om du sier noe som går mot vårt narrativ. Da. Yes. Men sånn som jeg ser det, mitt argument har vært pro-ukrainsk om du vil, da, fordi jeg mener at NATO og Russland har totalt ødelagt dette landet. Det er så mange døde, det er noen rapporter tilsier over 160 000 soldater, landet mistet territoriet, det er grusomt det som har skjedd der, så jeg er med å fordømme Russland, jeg liker ikke hvitvaskingen av hvordan NATO har bidratt til dette her. Så for eksempel når jeg nevnte statskupp, kaller det statskupp her, så blir det beskyldt for propaganda, men det, FNs egne dokumenter har sagt, ja, dette faller under kategorien av hva man ville kalt statskupp. Ikke nok med det, du ser
det var mest åpenlagt I historien også. Du hadde tenker du på det 2015 da? Nei, 2014 I februar. 2014. Ja, det var Vesten var med på å destabilisere og du hadde jo telefonsamtaler som ble lekket, sannsynligvis eller nesten garantert av russerne, hvor du da ser ambassadøren, amerikanske ambassadøren med hun Victoria Nuland som også jobber for utenriksdepartementet deres, som da snakker på telefon to uker før Janukovic var fjernet fra makten. De snakker om hvem som skal være i den nye regjeringen, hvem de ikke vil ha med, og helt klart hvordan de begynner å planlegge den nye regjeringen etter de har kvittet seg med Janukovic, og hvordan de skal få dette alt på plass, hvordan de kan bruke FN, og alt dette her kommer. Og akkurat det de planla, akkurat statsministeren, alt de vil ha, alt det kom på plass. De ville ha ut, var ikke med. Mm. Så det viste hvordan Ukraina hadde en regjering som var demokratisk valgt, og den ble fjernet, og vestlige medier, som BBC, bekrefter det var ikke noe demokratisk majoritet som støttet regimeskiftet. De gikk mot grunnloven, og det ble erstattet av demokratisk valgt regjering mot en som amerikanerne hadde håndplukket. Men vi sier at vi skulle hjelpe dem. Dette var demokratisk. Og gjennom å snakke om klare ting man kan måle oss, se på valget av Zelensky. Gå tilbake på valgkampanjen hans. Hva var det han sa? Han sa, vet du, vi skal implementere den Minsk fredsavtalen. Vi skal snakke med Donbass. Dette våre medborgere. Vi har ikke noen problemer med russisk tale. Man bør få lov til å snakke hvem språk man vil. Og vi skal fru med Russland. Alt dette kan bli oppnådd med denne Minsk-avtalen. Mm. Men som altså... Vi kan også legge til en link. Det nevnes ikke norske medier, men alle ukrainske medier så viste det også til at etter han har blitt valgt, så kom mange dødstrusler fra politikere og militærledere som da sa, om du våger å gjennomføre dette her, så kommer vi til å drepe deg. Ganske enkelt og greit. Han gikk ned til fronten, han gikk og besøkte soldatene. Den også på YouTube forresten. Eller på Twitter har jeg lagt den ut, kanskje. Så, men også det finner du i ukrainske aviser, ruske, de ligger på nettet, hvor de da veldig åpent sier dette her, vi skal ikke trekke tilbake vårt militære, og etter det enda flere drapsrusler fra politikere. Mm. Så det var så mye press mot han fra de nasjonalistene, at han ville ikke kunne gjennomføre freden sin, den han hadde lovt å levere, om han ikke fikk støtt fra amerikanerne. Og det var ikke som om dette var en upopulær plattform. Det var når han kjørte på den fredsplattformen, han fikk 73% av stemmene. Det var, og da ga de ikke engang stemmerett til de ukrainerne som har dratt til Russland, som nå opp til 4 millioner. De fikk ikke stemmegang, men likevel. Han tok 73% av stemmene, basert på en fredsplattform. Fred med Donbass, Russland, vil implementere Minsk. Han kom inn I makten, litt amerikansk press, og lener seg på nasjonalistene der. Han snudde 180 grader. Ikke noe av dette gikk gjennom. Og dette ble da sagt som at vi må ikke gi en tomme til russerne. Men det var ikke ukrainerne som ønsker dette. Dette var NATO, eller USA I hvert fall, I spissen. Så hvorfor var dette å hjelpe Ukraina? Det er min bekymring. Hvorfor vi har manipulert språk på den måten her. Men nå sier vi at det var pro-ukrainsk å hjelpe dem mot Russland. Men de ønsket jo ikke dette, for de skjønte at dette kommer til å lede til krig en eller annen gang. Men er det den dype mistroen til kan man stole på russerne og hva de faktisk sier, forhandler og foreslår? Altså hvis man da inngår et kompromiss, kommer de da til å etterfølge det, eller kommer de til å kjøre på videre helt inntil de inne I Kiev, og så plutselig har de tatt hele Ukraina, og så står man der som fjols, og ikke kan gå inn heller for å skape en stor krig. Da har man tapt Ukraina, og man har mistet ansikt og undervurdert motstanderen. Og det er jo en veldig stor nedside, det er den frykten at snakker russerne sant, og ja, skal man gå den veien, eller skal man stå sterkt da? Nei, jeg ville forsiktig, I hvert fall nå, ville jeg ikke stole på, nei, jeg ville vært forsiktig å stole på noen, og det ikke noen grunn til å tro at russerne alltid snakker sant, eller at russerne alltid lyver. Jeg tror man må se på interessene til land, og utover det så kan man se om de, ja, kjører en risikoanalyse, men nei, å stole på det, jeg liker Reagan som sa trust but verify, det er bra å bygge opp tillit over tid, men akkurat nå så tilliten på null, jeg tror de har null tillit til oss, vi har null tillit til dem, og det begge sider har god grunn til å følge på den måten her, altså, men den tanken at Russland skulle ta hele Ukraina, den tror jeg alltid har vært veldig usannsynlig, for det går I vestområdene, det finnes ikke en eneste person som ønsker å ha russerne der, det veldig de vil ikke møte noen vennlige ansikter, og det
Ja, og det ikke noen grunn til det heller. Som sagt, dette handler ikke i stor grad om det handler ikke opprinnelig om territorier. Jeg tror frykten var mer at det skulle ende opp i hendene til NATO. Og bare for å gjøre klart en gang til, det betyr ikke at det ok at de har tatt territoriene, det betyr ikke at det ok at de invaderte, det ikke det som poenget mitt. Poenget mitt at det var ikke det som var hovedmotivasjonen. Jeg tror det viktig å forstå motivasjonen, for da kan du få en fred. Og som sagt, som amerikanske lederne, tyrkerne, israelerne, alle har bekreftet, så i alle forhandlingene om Russland kunne få garantert ikke med NATO på grensen sin, noe ukrainerne også opprinnelig ikke ønsket, så hadde det vært nok for en fred. Mm. Så, nei, men i tillit, jeg vet ikke, i politikk så blir det et fallord, det må bygges opp over tid. Ja, gjentatte handlinger må spille sammen over igjen, og jeg tror ikke vi er ikke der ennå, det kommer til å ta lang tid. Men vi stoler ikke på oss heller for den saks skyld, ja. Tilbake til tema da, Eurasia-samarbeidet. Ja, da kommer vi litt på avspor her. Vil noe overilt eller overaggressivt, typ et atomangrep eller taver, drepe presidenten, det er vel snakk om at de går veldig i med spesialsoldater, nå skal de virkelig gå inn med the big guns. Jeg vet ikke, altså dette her er min, dessverre min overfladiske overskrift samføring, men skulle russerne gjøre noe, ta noe til et nytt nivå nå, vil det kunne svekke dette Eurasia-samarbeidet, at nå blir Russland en for risikabel samarbeidspartner, eller er dette noe som bare lever parallelt til Ukraina-konflikten uansett? Nei, så langt har mye av verden vist litt forståelse. Så det er med tanke på India og mange av partnerne, så de alle har sagt vi støtter ikke invasjonen, men igjen, la oss ikke la som NATO er uskyldig her. Jeg husker til og med Paven sa det, men det er jo det er ganske langt fra å støtte en invasjon, men så langt så nei, så ser det til at de er komfortable med hvordan det går, men skulle vært atomkrig så er det jo tingene veldig forskjellige, men man skal ikke overdrive heller disse atomtruslene, fordi jeg har ikke sett Russland true med å bruke atomvåpen heller. Det er ofte så tas ting veldig ut av kontekst. De sier at hvis vi har alle midlene tilgjengelige for å beskytte landet vårt mot NATO, og så kommer det overskriften neste dag i Dagbladet. Putin truer med atomvåpen, men ofte så tar det ut av kontekst. Jeg vil gjerne se det sitatet hvor Russland truer med å bruke atomvåpen mot Ukraina eller NATO. Den har jeg ikke sett. Men det betyr ikke at trusselen ikke allikevel er der. Og om noe sånt skulle skje, da ville følelsen vært veldig, det endret seg veldig over resten av verden. Men akkurat nå så tror jeg faktisk litt av mange land blir mer komfortable med å stille seg nærmere Russland, for de ser at nå krigen begynner å, ja, at krigen begynner å komme nærmere mot en slutt. De ser at Russland vinner, og da folk er mer komfortable ved på den hesten som kommer til å vinne. Så for eksempel Sør-Afrika, de ville gå litt stille i gangen, de ønsket ikke å tråkke på noe tær i Vesten heller, men de ville ikke være med på sanksjonen mot Russland, så i august så satt vi siden Blinken sa det, vi skal ikke putte noe sanksjoner mot Russland, vi ikke prøve å bølle oss inn til å gjøre noe slikt. Nå, om en dator nå, ja, uansett den uken her, eller neste, så kommer Sør-Afrika til å være med i en militær øvelse sammen med Kina og Russland, da, hvor de seiler rundt og ja, så har krigsøvelse. Så de blir mer og mer komfortable nå i det forholdet de har til Russland, at de ikke må gjemme det mer. Da. Men som sagt, om når atomvåpen kommer på bordet, da endrer ting seg. Men det er derfor jeg også tror det er liten interesse for det. Men hva var det aspektene med dette Eurasia-samarbeidet som vi ikke har pratet om til nå, som er viktig å få fram her? Altså noen viktige aspekter der? Jeg tenker litt. Det faktiske samarbeidet, eller litt av motivasjonene bak det. Vi kan begynne med motivasjonen. Fordi for det ofte det går imot
mye av det designet nettopp å skape disse alternative til tech-samarbeidet innom teknologi, industrier, nye transportkorridorer, banker, valutaer og betalingssystemer. Litt av hensikten bak det jo nettopp å løsrive seg litt fra USA. Men det blir ofte fremstilt som å være anti-amerikansk. Da. Men det er, litt, er det ikke det da? Ja, eller i EU har de en egen valuta fordi de ikke ønsker å bruke dollaren. Er det anti-amerikansk? Bygger de mer, har de sin egen industripolitikk for ikke å være avhengig av amerikanske teknologier og digitale systemer? Vi ønsker det i Europa. Det er ikke nødvendigvis anti-amerikansk, men det blir ofte sett på som anti-hegemonisk. Og det er derfor dette raske samarbeidet, sånn som jeg ser det, det er designet til en stor grad for å endre litt på den veien de ser USA tatt hele verdensordenen. Og verdensorden blir jo sånn, ordet brukes litt feil ofte, høres, world order, new world order, det faller inn konspirasjonsteoriene. Men alt det betyr er hvordan makten er distribuert, og også da reglene man skal følge. Og vi skal ikke gå for langt tilbake, men verdensordene, moderne verdensorden, er basert på den freden i Vestfalen fra 1648, og det var da etter 30-årskrigen når vi fant ut at et nytt hegemoni kunne ikke etableres i Europa, og vi bestemte oss da for å, og vi hadde disse overlappende suverenitetene, så ville ikke at kirken skulle kunne diktere over prinsen og alt dette uansett. Den moderne verdensordenen i Vestfalen var basert på to prinsipper. Det ene var en maktbalanse, så vi skal ikke ha noe hegemoni. Det skal være flere makter, og de balanserer hverandre. Om en prøver å ekspandere, så skal det andre dytte litt tilbake. Det ønsket vi. Og nummer to var suveren likhet. Med andre ord, det som skjer, vi skal ikke overlappende suverenitet. Det som skjer innen norske grenser, det angår oss. Det som skjer innen tyske grenser, det angår dem. Så vi skal ikke kunne prøve å operere innen våre egne grenser. Og vi skal suverenitet alle sammen. Ikke sånn som det var at katolikkene skal hevne at det er litt mer suverenitet enn protestantene for eksempel. Så det var to prinsippene, maktbalansen og suveren likhet. Så gjennom historien så har det hatt flere forsøk da på, det er noen som har hatt ambisjon om å etablere hegemoni. Du hadde Napoleon, Hitler og til slutt, etter kaldkrigen, det er argumentet at amerikaners egen argument da, at de så på verdensfred var avhengig av at de da har overveldende makt, så ingen skal prøve å utfordre dem. Da har du på en måte stabilitet, da har du ikke noen stormaktkonflikter, så lenge du har etter hegemoni. Problemet er at dette avhenger av at du har en dominerende, at amerikanerne dominerer økonomien, militæret, og over tid så ser man også da at selve internasjonale lov, reglene, spillereglene endres også, for nå har vi ikke maktbalansen, fra 90-tallet altså, da var det bare et hegemoni. Og da endrer også suveren likhet til seg, for om du ser på hva internasjonal lov er basert på da, som også reflekterer den Vestfalen, som er suverenitet, det er grunnsten, så har vi begynt å introdusere nye prinsipper, for eksempel vi skal kunne promotere demokrati, menneskerettigheter, og vi har et ansvar overfor individet, ikke stater. Så mye av dette kommer fra et veldig godt sted, og jeg vil egentlig, med tanke som verdier, så vil jeg også støtte det, men problemet er at man skaper et system basert på suveren ulikhet. Så noen land har mer suverenitet enn andre. Så for eksempel, har du noe valgfusk i USA, eller noe kriminalitet, så har ikke Kina lov til å komme inn på gatene der og rette opp ting. Det kommer ikke på tall. Så amerikanerne, og de som allierer seg med amerikanerne, de skal få full suverenitet. Resten av verden, der kan vi blande oss inn i deres, det internt anliggende. Vi kan også gjennomføre regimeskifte, vi kan invadere, vi kan ta fra territorier, sånn som vi gjorde med Serbia. Så lenge det da går under denne legitimeringen at dette faller under demokrati og liberale verdier. Og vi har et ord for det også. Hver gang du ser avisene, eller talene av politikerne, så snakker de om den internasjonale regelsbaserte orden. Det høres fantastisk ut. Jeg vil også leve i et internasjonalt system basert på regler. Men det argumentasjonen er at det er internasjonal lov, altså folkeretten, pluss menneskerettigheter. Men det betyr er folkeretten. Hva skiller de to egentlig? Suveren likheten. I internasjonal regelsbaserte orden, så er suverene likheten er borte. Med andre ord, vi har et ansvar for å kunne stoppe interne konflikter, og vi skal kunne bombe Jemen, vi skal kunne bombe Syria, vi skal kunne bombe Libya, vi skal kunne ta fra Kosovo, fra serberne, vi skal
kunne ja, støtte protester i, Ukraina og topple regjering der. Vi kan topple støtte protester i Kina. Dette vår rett. Kina kan ikke gjøre det mot oss, selvfølgelig. Og dette jo fordi vi har ikke lik suverenitet. Så dette blir sett på som utrolig revisionistisk, at da måte Vesten da nye ja, katolske kirken, eller nye romerske imperier, som da skal kunne ja, ikke ha samme suvereniteten mot resten av verden, da, som blir barbarene. Og det kan ikke... Ja, man må forstå at dette her ikke akseptabelt for mange land rundt i verden. Selv våre venner og ja, halvveis alliert, sånn som India, de har fått nok av det til en veldig stor grad. Så, så når deres politiske ledere blir, blir intervjuet av vestlige journalister, så hvordan, hvorfor går det ikke sterkere ut mot russerne og kineserne? For forstår ikke hva de har gjort. Da sier de veldig åpne, men dere gjør akkurat det samme. Hvorfor, hvorfor er det et sett av regler for dere enn for dem? Og det går tilbake til verdensorden. De fornekter en, de liker ikke den ideen med suveren ulikhet. Og, og igjen, det, og det er det mange også anser grunnen til at vi har konfliktene i Europa også, var etter den kalde krigen, ja det snakket vi om her, vi hadde en avtale når kaldkrigen ble erklært over i 1989, så etablerte vi et nytt format for Europa i 1990. Det var kalt en Charter of Europe, Charter of Paris for a New Europe i 1990, og den var basert på suveren likhet, med andre ord, akkurat som Vestfalen, og vi skulle ha ikke noen dellinjer, så vi skulle være en del av Europa, alle sammen, inkludert Russland, og vi skulle ha udelig sikkerhet. Med andre ord, en side skal ikke øke sin sikkerhet på bekostning av andre. Og dette var da alle var enige med, og vi da opprettet til og med en egen OSSE, en inklusiv europeisk institusjon i 1994, basert akkurat på de samme prinsippene som alle signerte under på. Og det der problemet med NATO-ekspansjon kommer inn, fordi det reflekterer en, ikke bare forkaste den europeiske orden, men også hele Vestfalen, den hele verdensorden, for nå sier vi nei, vi skal ha hegemoni. Mm. Og det er det NATO på en måte fasiliterer. Ikke, hadde vi tatt med Russland, hadde det vært noe annet, men ved å utelate dem, da skaper vi et system basert på suveren ulikhet. Så nå sier vi at dette er helt naturlig. Vi skal kunne blande oss inn så mye vi vil hva som skjer i Russland. De skal ikke kunne blande oss inn hva som skjer her. Vi har retten til å bruke, ja, invadere land om vi føler at de trenger litt frihet der. Men selvfølgelig skal ikke Russland kunne gjøre det samme. Så dette var et system da, som de så var ikke bare revisjonistisk, men det var et angrep på folkeretten. Og det er også det mange andre land ser i verden. Så om vi ønsker å vite hvorfor alt fra Brasil til Meksiko, India, Kina, alle disse landene, hele Afrika, ikke vil fordømme Russland, så er det ikke fordi de har falt for russisk propaganda, eller de støtter noen invasjon av Ukraina og de grusomhetene som har skjedd der. Det er bare fordi de ser Vesten, at vi har vært med på å destabilisere. Og dette er ganske naturlig det vi har gjort når vi fornektet, eller når vi gikk fra avtalen om ikke å ha dellinjer. Da er det ganske naturlig, hva skjer da? Da har vi konkurranse om hvor dellinjen skal gå. Og det er derfor vi nå kjemper. Georgia, Ukraina, Moldova og Hviterussland. Hvem side av dellinjen skal de havne? Og vi kan gjøre som vi vil. Inni disse landene manipulere stats... Vi kan ha statsgrupp alt vi vil, men russerne, de skal selvfølgelig ikke kunne gjøre dette. Igjen, ikke legitimitere invasjon, jeg bare igjen poengterer at det selve systemet, verdensorden, det er det som nå ingen liker, og det er derfor, og det er det disse store rasene representerer. Da. Det blir et nytt multipolært system, ikke noen kan ha hegemoni i store rasene. Og kineserne blir for sterke, da vil russerne lene seg nærmere mot inderne. Det har en naturlig balanseeffekt. Så nå for eksempel amerikanerne og NATO blir sett til å ta seg litt godt for rette, da lener kineserne og inderne og andre seg nærmere Russland for å hjelpe dem. Og det er det de gjør, de sier at det er nøytrale, men når de går fra ikke å importere noe russisk olje, som India, at russerne er det største eksportør, da hjelper de dem. Og dette det er hvorfor de hjelper dem. De ønsker balanse, de ønsker ikke at Vesten skal kunne diktere, de ønsker ikke noe hegemoni, de ønsker ikke suveren ulikhet. Det er ikke noe pro-russisk, og det er ikke anti-amerikansk. Ingen ønsker at USA skal synke inn i havet, men de ønsker at det skal være en makt blant mange andre. Og det er det de håper på at Stor-Eurasia skal kunne oppnå. Da. Hva er det første vi kommer til å se opphører av det amerikanske hegemoniet, tror du? Er det
Er det dollaren som forsvinner fra forskjellige markeder og som en sånn gammel global valuta? Eller er det andre aspekter? Ja, vi kan gå inn alle de pilarene. Det ene er jo dollaren. Det er flere og flere som ikke ønsker den, og jo flere som ikke ønsker den, jo mer press legger det på dollaren. Fordi om alle disse dollarene skal sendes tilbake igjen og ingen vil ha dem, da gjør det bare problemet enda verre. Det blir flere dollar som hoper seg opp der, og ja, mer og mer konsekvenser for å printe flere. Så dette er problematisk. Vi ser også at bankene deres, de har kontroll over mange av, for eksempel IMF, Verdensbanken. Når Kina økte opp, ble sterkere og sterkere, så spørte de, kan vi reformere? Kan vi få mer representasjon i disse organisasjonene, i disse bankene? Så sa de, nei, men det her amerikanere får makten sin. Så sa de, nei, det gjør vi ikke. Vi skal ikke reformasjon. Nei, vi skal ikke reformere dem. Beklager. Norsken min er helt ufyselig. Så hva gjorde kineserne? Da skapte de bare en egen bank, Asian Infrastructure Investment Bank, i 2015. Og hva gjorde? Hele verden ble med på den. Til og med amerikanernes allierte. Den eneste land som ikke ble med på det var Japan. Så igjen, det er sånne ting vi ser skjer. Og det er samme med betalingssystemene. Når det er SWIFT, det er dette... Ja, det sender meldinger når man skal ha internasjonal bankoverføringer. Vi stengte tidlig Iran av det, nå har vi stengt av Russland også. Men russerne... Ja, de har jo forberedt seg på dette. Kineserne har forberedt seg, de har satt opp egen betalingssystemer. Og poenget er, jo flere land som er med på dette, da modner det seg til. Da. Så Tyrkia, India, Kina, alle er interessert i å bruke dette nå. Så nå begynner dette å vokse og sakte erstatte SWIFT. Og igjen, teknologier også. Det første, for eksempel også i Russland, så har de... Alle deres digitale kjemper, alt fra søkemotorer, alt som er, det er alle russiske firmaer. De har mye autonomi der, men når de trenger partnere, så allierer de seg med nærmere Kina, med sånn e-commerce og dette her. Men russiske, altså det er alt er under mer eller mindre av kontroll, i hvert fall i Kina, så er vel alt under kontroll av staten av de vesentlige... Ja, nei, russerne kjører litt samme opplegg som de gjorde med oljeselskapene. Det er noe man ser over hele verden forresten. Du ønsker å ha firmaer som er veldig mektige og store, så de kan konkurrere i internasjonale markeder. Men du ønsker ikke å ha så store at de kan begynne å ha innflytelse over politikken. Så for eksempel på Russland på 90-tallet, så ble jo alle disse oligarkene tok jo over all økonomisk makt. De fikk mye økonomisk innflytelse. Så begynte alle å flytte til USA og London, og da har du et sikkerhetsproblem plutselig. Så det de ønsker å... Så hva kan man gjøre? Det er det samme de snakker om i USA forresten, innen tech-industrien sin. Hva skal vi gjøre? De må jo være lojale mot staten, men vi kan ikke bryte dem opp heller, disse Facebookene, for da blir det for små til å konkurrere. Så løsningen blir da ofte å ha de store kjempene, men gjennom lov, pass på at de allierer seg nært nok statens interesser. Og som de sier i USA nå, det som er bra for Silicon Valley må være bra for USA også. De kan ikke gå og jobbe med kinesiske myndigheter, for eksempel. Så det er det russerne også gjør. Da. De har Yandex og alle, disse er private, men de har passet på, det er de som har de selvkjørende bilene og alle, ja, det er de som gjør alt dette, ja, som Amazon og Google og de gjør, men de har da nye lover som passer på at du kan selge for mye eierskap til utenlandske eier og ja, slike ting. Det er også statlige bedrifter, da, men uansett, det vil være mer samarbeid nå mellom disse, det er færre og færre som ønsker å være avhengig av amerikanske teknologier, fordi amerikanere kan jo skru det av, de kan jo prøve å kutte ned tilgjengeligheten, akkurat som de kutter av fra SWIFT, så kan de kutte det av gangen til teknologiene deres, og i tillegg så brukes det jo til å overvåke også, så det er teknologien, du har de finansielle instrumentene, og så er det transportkorridorene, og dette er jo noe veldig viktig for det er færre som ønsker å avhengig av amerikanerne, amerikanske transportkorridorer, beklager siffra man går for lenge her, for etter 2. verdenskrig, havkorridorene er det viktigste, så de har jo Panama-kanalen, de tok over Suezkanalen i 1956, de passer på å ha nok kontroll over Sør-Kina-havet, og det er Malacca Strait, alle dette kaller det på engelsk choke points, hvor de da kan kvele tilgangen til fintlige makter. Så det de ønsker nå er jo å ha
Storasia nettopp har disse handelskorridorene. Nå, et av de beste rutene i havet jo Arktis, som nå russerne ønsker hovedsak å utvikle med kineserne. Det også disse landkorridorene med jernbaner og veier og digitale nettverk uansett, som går gjennom hele Eurasia-kontinentet. Og dette og disse også viktige for nå, for eksempel energihandel og vanlig handel mellom Russland og Kina, disse to stormaktene. De har jo en lang felles grense, så det går ikke gjennom noen andre makter. Det er ikke sånn som i Europa, hvor du kan for eksempel skape noen problemer i Østeuropa, så kutter du russerne fra tyskerne. Mm. Så mye av dette her nå binder mange av landene sammen, og det kommer bare til å bli viktigere og viktigere, fordi russerne har jo alt vært veldig bekymret over tilgangene til hav. Gjennom sin tusenårshistorie hadde dette vært et problem, men det øker jo bare nå med konflikt med Vesten, så det kommer også en prioritet. Ikke være for avhengig av maritime korridorer, som da amerikanerne kan stenge. Så det var derfor Krim var viktig. Ikke miste Svartehavet, det er ett av. To er denne Østersjøen, og han tidligere NATO-sjefen, han hva heter det, Fogg Andersen, han sa jo, han hadde et intervju for et par måneder siden, hvor han sa at nå som Sverige og Finland skal bli med NATO, om vi har konflikt med Russland, så kan vi kutte av hele St. Petersburg fra Østersjøen, og vi kan legge en blokade. Og så er det også amerikanske militærbaser nå, som åpner i Norge. Da kan de ha puttet en sterkere press på nordflåten til russerne. Så havene deres har alltid vært en press. Dette, ikke bare amerikanere, det var britene før dem også, og spanskene, portugiserne. Det har alltid vært sentralt, så lang store kort, teknologier, industrier, transportkorridorer, banker, valutaer, alt dette her nå kommer til å se redusert avhengig av amerikanerne. Og det er noe man ser blant de fleste land da. Så, men hvordan kommer Norge til å touche innom dette Eurasia-aspektet i form av hvordan eksporten vår og sånt? Eller er det her noe som, ikke at vi uansett kommer til å bli en sentral brikke i noe som helst som har med verdenssammenheng å gjøre, annet enn ambisjoner selvfølgelig, men er det Europas plass i dette Eurasia-samarbeidet, er det mer for å kunne utnytte eventuelle fordeler, men også er det vanskelig med tanke på liksom, sikkerhetspolitikk, skal man gå inn her, og da svekker det at hvis man går inn i Eurasia samarbeider, så vil det svekke EUs legitimitet og så videre. Er det sånn, et par sånne floker liggende i køen der? Ja, nei, vi har jo ofte så blir det spørsmål om Kina, da. Men Norge har ikke så, jeg vet ikke hvor stor rolle det kan ha egentlig. Det sagt, når kineserne kom inn blant transportkorridorene, så var det jo mye landkorridorer som gikk gjennom Ungarn, og så var det også kommet sør, under kjøpt opp havnene i Hellas, oppgraderte, bygde jernbaner oppover, så måtte putte inn all den infrastrukturen her, da. Vestbalkan, alt i alle stedene var det viktig. I Norge så var det kunne ha vært en større del av den, det kalles Northern Sea Route, som er denne arktiske korridoren. Jeg tror det var borgmesterne var det i Kirkenes eller noe som hadde foreslått at er borgmesteren vi kaller for det? Ja, det er borgmester. Okay. Ordfører. Ordfører, kanskje. Ordfører, kom han på hvor det er da? Ja, uansett, i Norge, Kirkenes. I Norge. Ja, Norge er det ordfører. Jeg tror han kalte, jeg tror han sa at ambisjonene, at Kirkenes kunne bli Singapore av nordområdene, men tanken var da at denne havtrafikken, fordi når du går gjennom Arktis, da slipper du hele Suezkanalen og gjennom hele India, alt dette her, så det kan være billigere, og det blir raskere, og dette er jo, det kan gjøre det til mest konkurransedyktig. Problemet er jo at du har masse is og ting med infrastruktur, men alt dette bygges jo nå, men det var en ambisjon at Norge kunne hatt en rolle der, men jeg tviler for, jeg tror ikke det kommer til å skje, både økonomisk og som du nevnte, politiske grunner. Det, jeg tror vi har stilt oss, som sagt, ganske sterkt i spissen, om du ser de som går hardest ut mot Russland, og så er det egentlig Polen, Storbritannia, Norge til en stor grad, så jeg tror ikke det er politisk det går. Men også er det noe infrastrukturen, vi har ikke så mye befolkning oppe i nord,
och ha järn det må ju havne må ju kopplas till järnbanor och utvecklas lik nät där uppe. Mm. Vi ser vad som skedde med skidtåget det gick ju. Jag vet okay, det är inte något speciellt med Norge da, men poängen är att om du går för exempel inom Finland eller liknande så kan det være, du går igenom Murmansk och så kutter ned dit till Finland det har lättare i deras område så är det mer befolkat du önskar ju att infrastrukturen ska kunna brukas till många till för att det ska vara för att det ska ge mening så jag tvivlar på att jag tror att Norge kommer att ha någon särskild roll vi ligger lite på utkanten och trivs bäst där. Ja men vi är en sjömakt vi har tiden under amerikansk ledelse sedan andra världskriget har varit goda tider för oss egentligen ekonomiskt vi ja bara rent från ekonomisk ståsted men också politisk värdier allt detta så faller det sig mer naturligt att vi kanske ja att vi har mindre intresse men allt från Italien och Tyskland ja andra större land i Europa där tror jag intressen är ganska olika. De kommer att vara mer öppna för det för ett av problemen nu är ju att flera europeer börjar bli lite bekymrade också Frankrike förresten att de har blivit för avhängig av amerikanerna för när vi kuttet oss av russisk energi så funkar ju inte industrin vår längre. Nu är energin kostnaden mycket högre. Vi har dåligare konkurrensdyktighet och så plötsligt amerikanerna för att bekämpa inflation så är det den där Inflation Act Reduction, nej Inflation Reduction Act heter den. Hvor de da gir masse subsidier til sine industrier, så disse industrien som sliter i Europa, de endelig har en redning, de bare stikker av til USA, så det er mye, det er litt sinne nå, så jeg tror om det kommer ut gode muligheter fra Kina og andre land i øst, hvor de kan da diversifisere litt, og også få mer konkurransedyktig økonomi igjen, bedre økonomier og mindre avhengighet av kun en aktør, da tror jeg det er veldig fristende. Så jeg tror ja det kommer fortsatt til å dra den retningen da. Og som vi så med land fra Italia, Hellas, Ungarn, så snart noen har mye økonomisk interesse med Kina, så snart EU prøver å komme ut med noen uttalelser som litt fintlige mot Kina eller antyd til sanksjoner, så ser du alltid det samme landet som sier nei, våre interesser ligger med kineser nå. Mm. Så med de økonomiske interessene så følger politiske innflytelse. Dette her er jo noe som vi kunne jo bore oss videre ned her i 2-3 timer til, har jeg på følelsen av, men vi skal også la noe være overlatt til deg som hører på ved å sjekke ut boka til Glenn, som da, hva heter? Det er lang tid til. Det er, ja, selvfølgelig. Det er aldri noen enkle titler i den politiske akademiske verden. Ja, Europe as the Western Peninsula of Greater Eurasia. Så det er det som er... Ja, får det plass på bokryggen, den titelen der? Ja, nei, det er også en undertitel da, som er Geoeconomic Regions in a Multipolar World, selvfølgelig. Så det blir en veldig lang titel. Men det er ingen redaktører som driver og har noe, prøver å stresse og trimme disse titlene litt kortere, eller er det... Jo, nei, det er jo, jeg har fått forslag. Første boken så husker jeg redaktøren foreslo en annen titel som ville selge bedre. Mm. Det er litt som du skriver kronikker også, de vil at alle redaktører vil ikke ha lov til å endre på titelen for å clickbaiting. Men det var ingen som endret på den her. Men jeg sendte nylig den nyeste boken min, det ble 10. boken, og den ba dem å endre på noe som kunne fått litt mer sex i den, til for de som kjøper for titelens skyld. Ja. Så det hender, fordi det ligger litt som vanskelig å publisere, for på en side så er det akademisk, så skal det ofte være tørt og litt kjedelig. Skal det gå til offentligheten med bøker og kronikker, så vil jeg ha titler som høres litt mer spennende ut. Så bøker må man, om det går litt mot akademikere og vanlige folk, må man finne en balanse i hva slags språk man bruker det. Det er moro at boka blir oversatt til mange forskjellige språk nå, så det er jo, det går unna der. Hvor er det man kjøper den? Er det på Amazon, eller er det via der privat, eller altså, hva er beste måten? Ja, det er fra forleggeren, det er også Amazon selvfølgelig har boken nå. Noen bokhandlere finnes nå. Men
skal ikke være vanskelig å finne den, nei, hvis man nei, den, har lyst til å sjekke det ut. Ja, den skal komme noen steder, men nei, den finnes, ja, ikke alle bøker, for den hadde vært på norsk, så hadde du funnet den sikkert mange flere bokhandlere, men det, jeg vet at det finnes i noen bokhandlere rundt i Norge, for det ja, googlet, men det letteste vel å kjøpe på nett, ja, på Amazon og ja. Nå vet jeg ikke med hvordan podcasten sponsor, om de kommer til å bli fristet av et Eurasia-samarbeid. Kanskje de kommer til å satse østover, jeg vet ikke. Men uansett, så skal du i hvert fall få med deg en boksershort. Som takk for oppmøte fra podcastens sponsor, Comfyballs. Så der selv geopolitiske eksperter må jo ha undertøy de også. Ja, ja. Nei, ja. Men tusen takk til dette. Første gang jeg har fått en gave på en podcast. Så da har du jo lærer når du har Comfy balls, ja. Ja, det var det jeg trodde du sa, jeg var ikke helt sikker. Ja. Så her har du, som du vet, når du har dine sånne mektige amerikanske og internasjonale gjester og eksperter og sånt, så må du alltid ha en liten treat, så kan du kanskje ikke boksershorts, men kanskje finne din egen sånn gave på slutten, så avslutter man alltid podcast med et flott smil, tross ja. Tung tematikk. Ja, nei, jeg skal bare lette en kaffebål. Lykke til med bokseren, og lykke til med boksalget, og oppfordrer alle til å sjekke ut hvis du synes tematikken her var spennende, og har lyst til å lese og lære enda mer om det, fra Glenns perspektiv og pen, så sjekk den ut. Vi skal legge en link i episodebeskrivelsen, og så må jeg på vegne av lytterne igjen si takk for nok en fyldig, interessant og spennende episode. Vi fikk også snakke om både litt aktuelt og litt storpolitisk, så her... jeg gleder meg til flere å prate med deg. Det er alltid noe nytt å lære og nye perspektiver, og så er det bare å glede seg til kommende Twitterstormer og misnøye med at vi har lagd podcast igjen, men det er jo litt av moro her. Ja, nei, det er ikke noe å komme seg rundt det, men forhåpentligvis ting roer seg, så kan vi gå tilbake til å være uenige med hverandre uten å uten å kansellere hverandre. Ja, uten å kansellere hverandre så. Men nydelig, tusen takk for praten, så snakkes vi igjen snart. Takk skal du ha.